Rotteburger av David Walliams, oversatt av Sverre Knudsen, lest av Inger Gunnarsen. Møt karakterene i denne fortellingen. Sol, en liten pike. Birger, en burgerselger. Sølvi, stemoren til Sol. Pappa, en pappa. Tina Trott, den lokale bølla. Herr Grav, rektoren. Sirupsnipp, en død hamster. Frøken Gløtt, en liten lærer. Gustav Berg, en levende rotte. Raj, en stor kioskmann. Ånde av potetgull med rekecocktailsmak. Hamsteren var død. Den lå på ryggen, beina i været. Død. Tårene rant nedover kinnene til Sol da hun åpnet buret. Hendene hennes skalv og hjertet var knust. Da hun la den hårete lille kroppen til Sirupsnipp på det nedslitte teppet, følte hun at hun aldri kom til å smile igjen. «Sølvi!» ropte Sol så høyt hun kunne. Til tross for farens stadig mas, nektet Sol å kalle stemoren for mamma. Hun hadde ikke kalt henne mamma en eneste gang, og hun hadde lovet seg selv aldri å gjøre det. Ingen kunne erstatte moren til Sol. Ikke det at stemoren faktisk hadde forsøkt heller. «Klapp igjen! Jeg ser på TV og etter potetgull!» svarte den morske stemmen hennes fra stua. «Det er Sirupsnipp!» ropte Sol. «Han har det ikke så bra!» Mildt sagt. Sol hadde en gang sett et sykehusdrama på TV, der en sykepleier hadde prøvd å gjenopplive en døende gammel mann, så nå gjorde hun et desperat forsøk på å gjenopplive hamsteren sin med munn-til-munn-metoden, ved å blåse veldig forsiktig inn i den åpne munnen hans. Det fungerte ikke. Det gjorde heller ikke forsøket på å koble den lille gnagerens hjerte til et AA-batteri med en binders. Det var ganske enkelt for sent. Hamsteren var kald å ta på, og han var helt stiv. «Sølvi! Hjelp meg, vær så snill!» ropte den lille jenta. Først kom tårene til Sol i stillhet, men til slutt ga hun fra seg et høyt hulk. Omsider hørte hun at stemoren slepte seg tungt nedover gangen i den lille leiligheten som lå i 37. etasje i en skakk og lett svaiende høyblokk. Dama lagde massevis av anstrengte lyder hver gang hun måtte gjøre noe. Hun var så lat at hun ville at Sol skulle pille henne i nesa, men Sol svarte selvfølgelig alltid nei. Sølvi kunne til og med komme med noen dype stønn hver gang hun måtte skifte TV-kanal med fjernkontrollen. Peste Sølvi mens hun buldret nedover gangen. Stemoren til Sol var ganske kort, men hun tok det igjen ved å være like bred som hun var høy. Hun var med andre ord trill rund. Snart merket Sol at dama sto i døråpningen og stengte lyset ute som en levende måneformørkelse. I tillegg kunne Sol kjenne den sykelig søte dunsten av potetgull med rekecocktailsmak. Stemoren hennes elsket det. Hun skrøt faktisk av at hun helt siden hun var spedbarn hadde nektet å spise noe annet, og at hun hadde spyttet ut all annen mat rett i ansiktet på moren sin. Sol syntes potetgullet stinka, og ikke bare av reker. Og selvfølgelig stinka ånden til dama av det samme. Til og med nå, der hun sto i døråpningen, holdt stemoren til Sol en pose med den helsefarlige snacksen i den ene hånda, og stappet innholdet ned i gapet sitt med den andre hånda, mens hun studerte scenariet foran seg. Som vanlig hadde hun på seg en lang, møkkete hvit T-skjorte, svarte tights og hårete rosa tøfler. Det som syntes av hud var dekket av tatoveringer. Navnene til alle eksmennene hennes var tatovert på armene, og etter hvert som hun fikk nye, ble de gamle strøket ut. «Huffa meg!» gnasket dama med kjeften full av potetgull. «Huffa meg, ja, huffa meg, så innmari trist hjerteknusende den stakkars jævelen har daua!» Hun bøyde seg over den lille stedatteren sin og kikket ned på den døde hamsteren. Det regnet halvtygde biter av potetgull over teppet mens hun snakket.
Huffa meg og alt det der, la hun til i en tone som ikke hørtes det minste trist ut. Akkurat da landet en klyse med halvtygd potetgull midt i det hårete ansiktet til det stakkars lille dyret. Det var en blanding av potetgull og spytt. Den tekniske termen for dette er gullgørr. Sol tørket det forsiktig vekk, og da falt en tåre fra øyet hennes ned på den kalde rosa nesa. «Ja, jeg har en kjempeidé», sa stemoren til Sol. «Jeg skal bare tømme denne påsen, så kan du stappe den lille jævelen oppi her. For jeg vil ikke ta på den, altså. Kan være smittsom.» Sølvi løftet potetgullposen opp over munnen sin og helte de siste smulene av potetgull med rekekoktelsmak ned i det grådige gapet sitt. Så tilbød hun posen til Sol. «Her er påsen. Få den oppi litt brennkvikt før hele huset begynner å stinke.» Sol gispet av sjokk over at stemoren kunne være så urettferdig. Det var den feite stemorens rekekoktailånde som fikk hele huset til å stinke. Ånden hennes kunne få veggmaling til å flasse av. Den kunne få fjærene til en fugl til å falle av. Om vinden snudde, kunne man kjenne den stinkende ånden hennes i en landsby mer enn 10 kilometer unna. «Jeg vil ikke begrave stakkars lille sirupsnipp i noen tom potetgullpose», sa Sol kjapt. «Jeg skjønner ikke hvorfor jeg overhovedet ropte på deg. Bare gå!» «Men jøsse nanna, jente!» ropte dama. «Jeg prøvde bare å hjelpe deg. Utakknemlig lille beist!» «Du er ikke til noe hjelp!» ropte Sol uten å snu seg. «Bare gå! Vær så snill!» Sølvi dundret ut av rommet og smalt døra så hardt igjen at det drysset murpuss fra taket. Sol lyttet mens dama hun nektet å kalle mamma trampet ut på kjøkkenet, utvilsomt for å rive opp en ny økonomipose potetgull med rekekoktelsmak, som hun kunne stappe i seg. Den lille jenta ble sittende og holde rundt den døde hamsteren sin, alene, på det knøttlille soverommet sitt. Men hvordan døde han? Sol visste at sirupsnipp var veldig ung, selv i hamsterår. Kunne det dreie seg om et hamstermord, undret hun. Men hva slags menneske kunne finne på å drepe en forsvarsløs liten hamster? Vel, innen denne fortellingen er ferdig, kommer du til å få vite det. Og du vil også få vite at det finnes folk som er i stand til å gjøre mye, mye verre ting. Verdens aller ondeste mann lurer et eller annet sted inn i denne boka. Følg med videre, hvis du tør. En veldig spesiell liten jente. Før vi skal møte denne fryktelige, ondsinnede personen, er vi nødt til å gå tilbake til begynnelsen. Den virkelige moren til Sol døde da hun var baby, men Sol hadde likevel hatt et lykkelig liv. Pappa og Sol hadde alltid vært nært knyttet til hverandre, og han overøste henne med kjærlighet. Når Sol var på skolen, dro pappa på jobb i den lokale iskremfabrikken. Han hadde vært utrolig glad i iskrem helt siden han var liten gutt, og elsket å jobbe på fabrikken, selv om det var lange dager, ikke særlig god lønn og veldig hardt arbeid. Det som holdt faren til Sol i gang, var at han fikk lage helt nye typer iskrem. Med en gang arbeidsdagen var over, fortet han seg ivrig hjem med prøver på rare og fantastiske nye iskremsmaker, som Sol ble den første til å prøve. Etterpå rapporterte han tilbake til sjefen sin hva hun likte. Dette var favorittene til Sol. Bruspulverbrøl, Jummi tyggegummi, Trippel sjokokaranøttsnur, Sukkerspinn deluxe, Eggekaramellkrem, Mango tango, Jummi colagummi, Peanøttsmør og bananskum, Lakrisananas, Kling, klang, rakettbang. Den hun likte aller dårligst var snegle og brokkoli. Selv ikke faren til Sol klarte å få iskrem med snegle og brokkoli til å smake godt. Ikke alle smakene endte opp i butikkene, i hvert fall ikke snegle og brokkoli. Men Sol prøvde alle sammen. Noen ganger spiste hun så mye iskrem at hun trodde hun kom til å eksplodere. Men det aller beste var at hun ofte var det eneste barnet i verden som fikk smake noen av disse iskremene.
og det gjorde at Sol følte seg som en veldig spesiell liten jente. Men det var ett problem. Siden Sol var enebarn, hadde hun ingen å leke med hjemme, bortsett fra faren sin, som jobbet lange dager på fabrikken. Så da hun ble 9 år gammel, ønsket hun seg av hele sitt hjerte, som så mange andre barn, et kjæledyr. Det måtte ikke være en hamster. Hun trengte bare noe, hva som helst, som hun kunne bli glad i. Noe hun håpet kunne bli glad i henne også. Men siden hun bodde i 37. etasje, i en lett svaiende høyblokk, måtte det nesten være noe lite. På Sols 10-årsdag overrasket pappa henne med å gå tidlig fra jobben og så vente på henne ved skoleporten. Han bar henne på skuldrene. Det hadde hun elsket helt siden hun var liten baby, og tok henne med til den lokale dyrebutikken. Der kjøpte han en hamster til henne. Sol plukket ut den mest lodne lille hamsterbabyen og døpte ham for Sirupsnipp. Sirupsnipp bodde i et bur på jenterommet. Det gjorde ingenting for Sol at Sirupsnipp løp eller gikk rundt og rundt i løpehjulet sitt om natta og holdt henne våken. Det gjorde ingenting at han bet henne i fingeren et par ganger da hun serverte ham litt ekstra god kjeks. Det gjorde ikke engang noe at buret hans luktet hamsterpiss. Kort sagt, Sol elsket Sirupsnipp, og Sirupsnipp elsket Sol. Sol hadde ikke mange venner på skolen. Dessuten mobbet de andre barna henne fordi hun var liten og rødhåret og gikk med regulering. Bare en av disse tingene ville vært nok til å bli mobbet på skolen. Men Sol hadde altså fått jackpot når det gjaldt trøbbel. Sirupsnipp var også en liten rødtopp, men han hadde selvfølgelig ikke regulering. Nettopp det at han var den minste og den rødeste var nok innerst inne grunnen til at Sol hadde valgt akkurat ham blant flerdusin små lodne baller bak vinduet i dyrebutikken. Hun hadde nok følt et slags slektskap med ham. I løpet av de neste ukene og månedene lærte Sol Sirupsnipp noen helt fabelaktige triks. For et solsikkefrø kunne han reise seg opp på bakbeina og danse. For en valnøtt ville Sirupsnipp gjøre en baklengs salto. Og for en sukkerbit kunne han snurre rundt på ryggen, slik de gjør i breakdance. Solstrøm var å gjøre det lille kjæledyret sitt verdensberømt som den aller første breakdance-hamsteren. Hun hadde planlagt et lite show i jula for alle barna i høyblokka. Hun hadde til og med laget en plakat for arrangementet. Der sto det: Sirupsnipp, breakdance-hamsteren. Han kan locking, han kan uprock, han kan floor-rocking, han kan robotdans, han lærer seg windmill, men kan det ikke helt ennå. I oppgangen i min etasje. Sol. Men så kom pappa hjem fra jobben en dag med noen forferdelig triste nyheter som kom til å rive det lykkelige lille livet deres i fillebiter. Null og niks. Jeg har mistet jobben, sa pappa. Nei, sa Sol. De stenger fabrikken, flytter hele produksjonen til Kina. Men du finner deg en ny jobb, ikke sant? Jeg skal prøve, sa pappa. Men det blir ikke lett. Vi kommer til å være ganske mange som søker de samme jobbene. Og det viste seg snart at det overhodet ikke var lett. Det var faktisk helt umulig. Siden det var så mange mennesker som mistet jobben sin samtidig, ble pappa nødt til å få trygd fra staten. Og det var nesten ingenting, så vidt nok til å overleve. Pappa ble bare mer og mer deprimert, siden han ikke hadde noe som helst å gjøre hele dagen. I begynnelsen gikk han på arbeidsformidlingen hver dag, men det var aldri en eneste jobb innenfor et område på flere 100 kilometer, og etter hvert begynte han å gå på puben i stedet. Dette skjønte Sol, fordi hun var temmelig sikker på at arbeidsformidlingen ikke holdt åpen til så langt på natt. Sol ble mer og mer bekymret for faren sin. Noen ganger lurte hun på om han hadde gitt opp hele livet sitt. Først å miste kona, for så å miste jobben. Det så ut til å være mer enn han klarte å takle. Han hadde ingen anelse om at ting kom til å bli enda mye verre. Pappa møtte stemoren til Sol da han var på sitt aller tristeste. Han var ensom, og hun var enslig etter at den siste mannen hennes hadde omkommet i en mystisk potetgull med rekecocktailsmakeulykke. Sølvi satset tydeligvis på at trygden til ektemann nummer 10 ville gi henne et sorgløst liv, med nok av sigaretter og så mye potetgull med rekecocktailsmak som hun klarte å spise.
Siden moren til Sol døde da Sol var baby, klarte hun ikke, uansett hvor hardt hun prøvde, å huske noe av henne. De pleide å ha fotografier av mamma hengende rundt i hele leiligheten. Mamma hadde et snilt smil. Sol hadde studert bildene og prøvd å smile akkurat som henne. De lignet virkelig på hverandre, særlig når de smilte. Men en dag da alle var ute, tok stemoren til Sol ned alle fotografiene, og nå hadde de beleilig nok forsvunnet. Antagelig var de blitt brent opp. Pappa likte ikke å snakke om mamma, for han begynte bare å gråte. Men hun levde hele tiden i hjertet til Sol. Den lille jenta visste at moren hennes hadde elsket henne over alt annet. Det bare visste hun. Sol visste også at stemoren ikke elsket henne. Hun likte henne ikke noe særlig engang. Sol var faktisk temmelig sikker på at stemoren hatet henne. Sølvi behandlet henne på det verste som et rent irritasjonsmoment, og på det beste som om hun var usynlig. Sol overhørte ofte stemoren si at hun ville ha Sol ut av huset så snart hun var gammel nok. «Så den lille snørrvalpen skal slutte å snylte på meg!» Men dama ga henne aldri en krone, ikke engang på bursdagen. Til slutt hadde Sølvi gitt Sol et brukt papirlommetørkle i presang, og hun lo rått da den lille jenta hadde pakket opp. Det var fullt av snørr. Like etter at stemoren hadde flyttet inn i leiligheten, hadde hun forlangt at hamsteren skulle ut. «Den stinker!» sa hun. Men likevel, etter en god del skriking og smelling med dører, fikk Sol lov til å beholde det lille kjæledyret sitt. Men Sølvi fortsatte likevel å forakte sirupsnipp intenst. Hun klaget og klaget over at den lille hamsteren gnagde hull i sofaen, selv om det faktisk var glør fra sigarettene hennes som hadde laget dem. Om og om igjen advarte hun stedatteren om at hun ville trampe på det ekle lille beistet hvis jeg ser den utenfor buret. Sølvi hånte også Sols forsøk på å lære hamsteren breakdance. «Du kaster bort tida med det tullet der. Dere får ikke til en dritt, hørre! Ikke en dritt!» Sol hørte det, men valgte å ikke bry seg. Hun visste at hun hadde et spesielt håndlag med dyr. Det hadde pappa fortalt henne mange ganger. Sol drømte faktisk om å dra på verdensturné med et helt menasjeri av dyrestjerner. En dag skulle hun trene opp dyr til å utføre noen fabelaktige kunster, til glede for hele verden. Hun laget til og med en liste over hvilke vanvittige triks det kunne være. En frosk som er superstjerne-DJ. En rappende skilpadde. To ørkenrotter som danser selskapsdans. En elefant som synger opera. Et esel som gjør tryllekunster. Et steppende tusenbein. Et marsvin boyband. En gruppe skilpadder som danser streetdance. En katt som imiterer berømte tegneseriekatter. En gris som danser ballett. En meitemark som er hypnotisør. En linedansende ku. En buktalende maur. En vågal muldvarp som gjør utrolige stunts, som å bli skutt ut av en kanon. Karateglassmaneter. En strikkhoppende flodhest. Sol hadde planlagt alt sammen. Med pengene som dyrene tjente, kunne hun og faren hennes komme seg vekk fra den skakke, skrøpelige høyblokka for alltid. Sol kunne kjøpe en mye større leilighet til pappa, og selv ville hun flytte til et digert hus på landet der hun skulle starte et hjem for uønskede kjæledyr. Dyrene kunne løpe omkring på jordene om dagen og sove sammen i en gigantisk seng om natta. «Intet dyr for stort eller for lite, alle vil bli elsket», skulle det stå skrevet over inngangsporten. Og så kom den skjebnesvangre dagen da Sol fant Sirupsnipp død. Med ham døde også Sols drømmer om å trene opp dyrestjerner. Så kjære lytter, etter denne lille reisen tilbake i tid er vi nå tilbake til start og klare til å gå videre med fortellingen. Men du må ikke begynne å høre fra begynnelsen igjen, det ville vært skikkelig dumt, for da ville du ende opp med å høre det samme om og om igjen. Skitne saker. «Skyll ned i dass!» ropte Sølvi. Sol satt på senga si og lyttet gjennom veggen på faren og stemoren som krangla. «Nei!» svarte pappa. «Gi inn til meg din udugelige dass! Jeg pælmer den i søpla!» Sol satt ofte i senga si i en pyjama som var for liten, mens hun gjennom de papirtynne veggene hørte på faren og stemoren som krangla til lenge etter sengetid.
I dag ropte og skrek de selvfølgelig om sirupsnipp, som hadde dødd tidligere på dagen. Siden de bodde I en leilighet I 37. etasje I en vanskjøttet kommunal høyblokk, som ikke stod rett lenger og burde vært revet for flere tiår siden, hadde de selvfølgelig ikke hage. Det var en gammel lekepark på den firkantede betongplassen midt mellom alle blokkene, men den lokale gjengen gjorde at det var alt for farlig å nærme seg. «Hva glæner du på?» pleide Tina trått å rope til folk som passerte. Tina var den lokale bølla, og gjengen hennes, som bestod av tenåringspøbler, hersket over hele boligkomplekset. Hun var bare 14, men kunne få en voksen mann til å gråte, og ofte gjorde hun det. Hver dag gugga hun ned på hodet til sol når den lille jenta gikk til skolen. Og hver dag lo Tina som om dette var det aller morsomste I hele verden. Hvis familien til Sol hadde eid en parsell, eller det hadde eksistert den minste lille jordflekk et eller annet sted innenfor boligkomplekset, så ville Sol gravd en liten grav med spiseskje, senket sin lille venn ned I den og laget gravstøtte av en ispinne. Sirupsnipp, høyst elskede hamster, breakdanser og litt bodypopper, dypt savnet av eier og venn Sol. Hvil I fred. Det måtte ha vært en temmelig diger ispinne. Men de hadde selvfølgelig ingen hage. Ingen hadde det. I stedet pakket Sol hamsteren sin forsiktig inn I en side fra øvingsboka I historie. Da faren hennes omsider kom tilbake fra puben, ga Sol ham den dyrebare lille pakken. «Pappa vet hva som bør gjøres med ham», tenkte hun. Men Sol hadde ikke regnet med at den forferdelige stemoren hennes kom til å blande seg inn I saken. I motsetning til sin nye kone var pappa høy og tynn. Hvis hun var en bowlingkule, så var han en kjegle. Og selvfølgelig har bowlingkuler en tendens til å velte kjegler. Og nå sto pappa og Sølvi på kjøkkenet og krangla om hva de skulle gjøre med den lille pakken Sol hadde gitt til pappa. Det var alltid forferdelig å høre de to skrike til hverandre, men I kveld var det helt spesielt uutholdelig. «Jeg kan jo kjøpe en ny hamster til den stakkars jenta!» dristet pappa seg til å si. «Hun var så flink med den!» Ansiktet til Sol lyste opp et øyeblikk. «Er du gæren?» snerret stemoren hennes. «En ny hamster! Du har ikke råd, for du har ikke jobb, din talentløse dust!» «Det finnes ikke jobber!» unnskyldte pappa seg. «Du bare for lat å få deg en udugelig dass!» «Jeg kan klare det for Sols skyld. Jeg så glad I den lille jenta mi, så jeg skal prøve å spare opp litt trygd.» «Det så vidt du har nok til potetgull til meg. Du har ikke nok til å fôre et sånt beist.» «Vi kan mate ham med rester», protesterte pappa. «Jeg vil ikke ha noe nytt rotten kryp inn I leiligheten min!» «Det ikke noe rotten kryp, det en hamster.» «Hamstere ikke noe bedre enn rotter», fortsatte Sølvi. «Det verre, og jeg som ligger på alle fire dagen lang for å holde denne leiligheten skinnende rein.» «Det gjør hun ikke», tenkte Sol. «Leiligheten møkkete som en søppeldynge, og et sånt ekkelt lite vesen gjør fra seg så det blir dritt overalt», fortsatte Sølvi. «Og når vi først inne på det tema, så kunne du jaggu sikta litt bedre på den dassen selv.» «Sorry.» «Hva det du gjør egentlig? Fester et sprinkelanlegg på tuppen han?» «Demp stemmen din, nakvinnfolk!» Nok en gang fant den lille jenta ut at det kunne være en farlig lek å tjuvlytte på foreldrene. Du endte alltid opp med å høre ting du ønsket du aldri hadde hørt. Dessuten gjorde ikke sirupsnipp fra seg overalt. Hver eneste lille lort som hamsteren slapp fra seg på sine hemmelige løpeturer rundt I rommet, sørget Sol for å plukke opp med dopapir og skylle ned I do. «Jeg får vel bare ta med meg buren ned til pantelåneren da», sa pappa. «Kanskje jeg får et partire for det?» «Jeg skal ta det med til pantelåneren», sa kona hans aggressivt. «Du bruker bare opp penger på puben.» «Men, og nå pelmer du den ekle lille dritten I søpla!» «Jeg lovet Sol at jeg skulle gi ham en skikkelig begravelse I parken. Hun elsket sirupsnipp, lærte ham triks og alt mulig.» «Ha, de var patetiske, patetiske! En hamster som danser breakdance, helt latterlig!» «Det urettferdig å si. Og du skal ikke ut I kveld, jeg stoler ikke på deg. Du ender bare opp på puben igjen.» «Den stengt nå.» «Kjenner jeg deg rett, blir du stående utenfor og vente siden den åpner I morgen. Kom igjen, gi den til meg.»
Sol hørte den feite foten til stemoren smelle mot pedalen på søppelbøtta, og så et dempet dunk. Med tårene rennende nedover kinnet la Sol seg i senga og trakk dyna over hodet. Hun snudde seg mot høyre. I det svake lyset stirret hun bort på buret, slik hun pleide å gjøre hver eneste kveld. Det var opprivende å se at buret var tomt. Den lille jenta lukket øynene, men klarte ikke å sove. Det skar i hjertet, og det gikk rundt i hodet hennes. Hun var trist, hun var sint, hun var trist, hun var sint, hun var trist. Hun la seg over på venstre side. Kanskje det ville være lettere å få sove vendt mot den grimete veggen og ikke mot det tomme buret. Hun lukket igjen øynene, men alt hun klarte å tenke på var sirupsnipp. Men det var ikke så lett å tenke heller, for det kom så mye bråk fra naboleiligheten. Sol visste ikke hvem som bodde der. Folk i høyblokka var ikke akkurat nære venner, men nesten hver eneste kveld hørte hun rop og skrik derfra. Det lot til å være en mann som kjeftet på datteren sin, som ofte begynte å gråte, og Sol syntes synd på henne, selv om hun ikke visste hvem jenta var. Uansett hvor ille livet til Sol var, så virket det som om jenta hadde det enda verre. Men Sol klarte å koble ut skrikingen og sovnet mens hun drømte om sirupsnipp som danset breakdance i himmelen. Lort. Neste morgen trasket Sol av gårde til skolen, enda mer motvillig enn vanlig. Sirupsnipp var død, og med ham døde også drømmene hennes. Som vanlig gugga Tina rett opp på hodet hennes da den lille jenta gikk ut av høyblokka, mens hun tørket spyttklysa ut av det krusete håret sitt med et ark hun hadde revet ut av en arbeidsbok, oppdaget Sol pappa. Han sto bøyd over en bitte liten flekk med gress. Det så ut som han gravde med bare hendene. Han snudde seg kjapt, som om han skvatt skikkelig. Hei, kjære venn min. Hva er det du gjør? Sa Sol. Hun bøyde seg over ham for å se hva han holdt på med. Den lille pakken med sirupsnipp lå der på bakken ved siden av en liten jordhaug. Ikke fortell det til moren din. Stemor! Ikke fortell det til stemoren din, men jeg plukka den lille karen opp fra søppelbøtta. Pappa! Sølvi sover fremdeles, hun ligger og snorker. Jeg tror ikke hun hørte noe. Jeg vet jo hvor mye sirupsnipp betydde for deg, så jeg ville gi ham en ordentlig begravelse, ikke sant? Sol smilte et øyeblikk, men merket at hun gråt også. Tusen takk, pappa. Men ikke et ord til henne om dette, for da kommer hun til å drepe meg. Selvfølgelig ikke. Sol knelte ned ved siden av ham, plukket opp den lille pakken og la sirupsnipp forsiktig ned i det lille hullet faren hennes hadde gravd. Jeg tok med noe som kan brukes til gravstøtte. En gammel ispinne fra fabrikken. Sol tok ut den veltygde kulepennen sin fra lomma og skrev sirupsnipp på den. Men det var ikke plass til begge pene, så det sto bare sirupsnip. Pappa fylte igjen hullet, de tok et skritt tilbake og studerte den lille graven. Takk skal du ha, pappa. Du er den beste. Nå var det pappa som gråt. Hva er det for noe? Spurte Sol. Jeg er ikke den beste. Unnskyld meg, Sol. Men jeg skal få meg en ny jobb en dag. Jeg vet jeg skal klare det. En jobb er ikke viktig, pappa. Jeg vil bare at du skal være glad. Jeg vil ikke at du skal se meg sånn som dette. Pappa begynte å gå vekk. Sol dro ham i armen, men han ristet henne løs og fortsatte bort til høyblokka. Kom og møt meg utenfor skolen senere i dag, pappa. Så kan vi gå i parken, og du kan bære meg på skuldrene dine. Jeg har alltid likt det så godt, og det koster ingenting. Sorry, men da er jeg på puben. Ha en fin dag på skolen, ropte han uten å se seg tilbake. Han ville skjule for datteren at han var trist, slik han alltid gjorde. Magen til Sol skrek av sult. Det hadde ikke blitt noe middag kvelden før, for Sølvi hadde brukt alle pengene på røyk, og det fantes ikke mat i huset. Det var veldig lenge siden Sol hadde spist, så hun stakk innom aviskiosken til Raj. Alle barna på skolen var innom butikken hans før eller etter skoletid. Siden Sol aldri fikk lommepenger, kunne hun bare komme inn og glane lengselsfullt på godteriet. Men Raj var usedvanlig godhjertet og syntes ofte synd på jenta, så han ga henne et eller annet gratis. Det var bare sånn som hadde gått ut på dato eller hadde begynt å mugne litt, men hun var likevel veldig takknemlig. Noen ganger fikk hun bare lov til å suge litt på et drops før Raj ba henne spytte det ut igjen, slik at han kunne putte dropset tilbake i esken og selge det til en annen kunde. Denne morgenen var Sol helt spesielt sulten, og hun håpet at Raj kunne hjelpe henne. Kling, sa bjella da døra gikk opp.
Ah, frøken Sol, min favorittkunde. Raj var en stor og blid mann som alltid smilte, selv om du fortalte ham at butikken hans brant. Hallo, Raj, sa Sol forlegen. Jeg har ikke penger i dag heller, dessverre. Ikke en eneste krone? Ingenting, sorry. Du store min, men du ser sulten ut. En kjapp liten bit av denne sjokoladen, kanskje? Han plukket opp en sjokoladeplate og pakket den opp for henne. Bare prøv å spise rundt kanten, er du snill. Da kan jeg pakke den inn igjen og selge den. Kunden kommer ikke til å merke noen ting. Sol tok noen grådige, men bittesmå biter av sjokoladen. Fortennene hennes gnasket i vei som en liten gnager. Du ser veldig trist ut, barnet mitt, sa Raj. Han var alltid flink til å se når det var noe galt, og kunne være mye mer omsorgsfull enn mange av foreldrene og lærerne. Har du grått? Sol kikket opp fra gnaskingen et øyeblikk. Tårene svei ennå i øynene hennes. Nei da, det går bra, Raj. Jeg bare sulten. Nei, frøken Sol, jeg kan se på deg at noe galt. Han lente seg over disken og smilte støttende til henne. Sol trakk pusten dypt. Hamsteren min døde. Å, frøken Sol, så forferdelig trist. Takk for det. Stakkars lille deg. For noen år siden hadde jeg et rumpetroll som kjæledyr, og det døde, så jeg vet akkurat hvordan det føles. Sol ble overrasket. Rumpetroll som kjæledyr? Hun hadde aldri hørt om noen som hadde hatt det før. Ja, jeg kalte ham Poppadom. Den siste kvelden svømte han rundt i den lille akvariet sitt, men da jeg våknet neste morgen, var det bare en ekkel frosk der. Han måtte ha spist opp Poppadom. Sol kunne ikke tro helt det hun hørte. Raj? Ja. Kioskmannen tørket en tåre fra det ene øyet med ermet på ulljakken sin. Unnskyld meg, jeg blir alltid sentimental når jeg tenker på Poppadom. Men rumpetroll vokser og blir til frosker, Raj. Ikke tøys, barnet mitt. Det er sant, den frosken var Poppadom. Jeg vet du bare prøver å trøste meg, men det er jo ikke sant. Sol himlet med øynene. Fortell meg om hamsteren din. Han er, eller jeg mener han var, helt spesiell. Jeg lærte ham breakdance. Wow, hva heter han? Sirupsnipp, sa Sol trist. Det var min drøm at han skulle komme på TV en dag. Raj tenkte seg om et øyeblikk før han så Sol rett i øynene. Du må aldri gi opp drømmene, din unge dame. Men Sirupsnipp er død. Men drømmen din trenger ikke å dø. Drømmer dør aldri. Og hvis du klarer å få en hamster til å danse breakdance, frøken Sol, tenk på så mye annet du også kan få til. Kanskje det? Raj så på klokka. Men selv om jeg gjerne ville, så kan jeg ikke stå her og skravle hele dagen. Ikke? Sol var veldig glad i Raj, selv om han ikke visste at rumpetroll ble til frosker og aldri ville bevege seg ut av den rotete lille butikken sin. Nå må du komme deg på skolen, unge dame. Du må ikke komme for sent. Kanskje ikke, mumlet Sol. Av og til lurte hun på hvorfor hun ikke skulka, slik som mange av de andre gjorde. Raj strakte fram de store hendene sine. Og nå, frøken Sol, må du gi meg sjokoladen tilbake så jeg kan pakke den inn og selge den. Sol så ned på hendene sine. Den var vekk. Hun var så sulten at hun hadde slukt hver eneste smule, bortsett fra en eneste liten rute. Unnskyld altså, Raj. Det var ikke meningen. Det var det virkelig ikke. Jeg vet det, jeg vet det, sa den snille mannen. Bare putt den tilbake i papiret. Jeg kan selge den som en spesiell diettsjokolade til noen som er like tjukke som meg. Det var en god idé, sa den lille jenta. Sol gikk mot døra, der hun snudde seg mot kioskmannen igjen. Takk skal du ha, forresten. Ikke bare for sjokoladen, men for rådet også. Begge deler er gratis for deg når som helst, frøken Sol. Kom deg av gårde nå. Ordene til Raj surret rundt og rundt i hodet til Sol hele dagen på skolen. Men da hun kom hjem til leiligheten, følte hun den samme tomheten igjen. Sirupsnipp var borte. For alltid. Dagene gikk, ble til uker og så til måneder. Hun klarte ikke å glemme Sirupsnipp. Han hadde vært en helt spesiell liten hamster. Og han hadde gitt henne så mye glede i en verden som var fylt av smerte. Fra det øyeblikket han døde, hadde Sol følt at hun beveget seg gjennom en storm. Men ettersom dagene og ukene passerte veldig langsomt, ble stormen litt lettere, og det regnet mindre.
selv om sola enda ikke hadde vist seg. Inntil en kveld, flere måneder senere, da det skjedde noe fullstendig uventet. Sol lå i senga si etter nok en utholdelig dag på skolen med alle bøllene etter seg. Ikke minst den fryktede Tina Trott. Det lød skriking inne hos naboen som vanlig. Men akkurat i det oppstod et øyeblikk stillhet i natta, hørte Sol en svak lyd. I begynnelsen var den så svak at den nesten var umulig å oppfatte, men så ble den høyere og høyere. Det hørtes ut som gnasking. Drømmer jeg? Tenkte Sol. Har jeg en av de merkelige drømmene der jeg drømmer at jeg våken i senga? Hun åpnet øynene. Nei, hun drømte ikke. Et eller annet lite vesen beveget seg rundt i soverommet hennes. I et sinnssykt øyeblikk tenkte Sol at det måtte være gjenferdet til Sirupsnipp. I det siste hadde hun nemlig funnet noe som minnet om hamsterlort inne på rommet sitt et par ganger. Nei, ikke vær dum, sa hun til seg selv. Det er sikkert bare små støvklumper eller noe sånt. Først så hun ikke annet enn en liten skygge inne i hjørnet bak døra. Hun listet seg ut av senga for å se nærmere etter. Den var bitteliten. Den var skitten, og den lukta en smule vondt. En gulvplanke knirket under foten hennes. Den lille tingen snudde seg. Det var en rotte. Rotte. Rotten. Når du tenker på ordet rotte, hva det neste du tenker på da? Rotte skadedyr? Rotte kloakk? Rotte sykdom? Rotte bitt? Rotte pest? Rottefanger? Rotte rotten? Rotter er de minst elskede vesenene på hele planeten. Her er en liste over de som er elsket. Kattepuser, hundevalper, harepuser, hamster, ørkenmus, marsvin, babyelefanter, koalabjørner, grisunger, pingviner og sommerfugler. Listen over de som ikke er elsket? Snegler, edderkopper, brennesle, vepser, ormer, brennmaneter, promp, Piers Morgan, rotter. Men hva sier du om jeg forteller deg at det Sol fant på rommet sitt den natta var en babyrotte? Og det var den søteste, mest nusselige lille babyrotte du kunne tenke deg. Den hadde krøket seg sammen innerst i et hjørne av rommet hennes, der den gnasket i vei på en av de skitne hullete sokkene hennes. Med sin lille rosa og rynkete snute, dunete ører og store dype øyne fulle av håp, var det en rotte som ville vunnet førstepremie i en hvilken som helst skjønnhetskonkurranse for skadedyr. Dette forklarte de mystiske lortene som Sol hadde funnet på rommet sitt i det siste. De kom fra dette lille krypet. De kom i hvert fall ikke fra meg. Sol hadde alltid trodd at hun kom til å bli vettskremt hvis hun noen gang så en rotte. Stemoren hennes hadde til og med rottegift i kjøkkenskapet, for det var stadig snakk om at det var fare for rotteepidemi i den skrøpelige høyblokka. Men denne rotta virket ikke særlig skremmende. Tvert imot, det virket faktisk som om det var rotta som var redd for Sol. Da hun nærmet seg og det knirket i gulvplanken, rømte den fra hjørnet sitt og inn under senga. «Ikke vær redd, lille venn», hvisket Sol. Langsomt stakk hun en hånd inn under senga for å prøve å klappe rotta. I begynnelsen skalv den av frykt, og pelsen sto rett ut fra kroppen på den. «Sj, så», sa Sol beroligende. Litt etter litt begynte rotta å bevege seg gjennom villnisset av støv og møkk under den knirkende lille senga til Sol, og nærmet seg hånda hennes. Den luktet på fingrene hennes før den slikket en av dem, og så en annen. Sølvi var for daft til å lage mat, og Sol var så skrubbsulten at hun hadde stjålet en av stemorens avskyelige poser med potetgull med rekecocktailsmak til middag. Rotta klarte nok å lukte det på fingrene hennes, og til tross for Sols store skepsis til snacksen, som verken hadde noe med reker eller cocktail å gjøre, så virket det ikke som om rotta hadde noe problemer med den. Sol måtte fnise litt. Slikkingen kilte. Hun løftet hånda for å klappe rotta, men da dukket den ned og pilte av gårde til det hjørnet i rommet som var lengst unna. Så kom da. Vil bare klappe deg, hvisket Sol. Rotta kikket usikkert mot henne, før den begynte å bevege seg nølende skritt for skritt mot hånda hennes.
Hun strøk den over pelsen så forsiktig hun kunne med en liten finger. Pelsen var mye mykere enn hun hadde trodd. Ikke så myk som pelsen til sirupsnipp, for det var det ingenting som var, men likevel overraskende myk. Sol senket en etter en av fingrene sine, og snart strøk hun med hele hånda over hodet på rotta. Hun lot fingrene skli ned over halsen og ryggen. Rotta skjøt rygg for å møte hånda hennes. Sannsynligvis hadde den aldri møtt så mye ømhet noen gang, i hvert fall ikke fra et menneske. Ikke bare var det nok rottegift i verden til å drepe hver eneste rotte 10 ganger, men når folk støtte på en rotte, så enten skrek de, eller så de seg om etter en kost til å jage den bort med. Men da Sol nå så på det lille knøttet, var det vanskelig å forstå hvorfor noen skulle ha lyst til å skade ham. Plutselig skjøt de små ørene til rotta til værs, og Sol snudde seg kjapt. Soveromsdøra til foreldrene hennes åpnet seg, og hun kunne høre stemoren tordne nedover gangen mens hun stønnet og akket seg for hvert skritt. Sol plukket kjapt opp rotta, holdt rundt den med begge hendene og hoppet opp i senga igjen. Sølvi ville bli helt sinnssyk om hun visste at stedatteren lå i senga si og koste med en liten gnager. Sol bet tak i dyna med tennene og gjemte seg innunder den. Hun ventet og lyttet. Døra til badet knirket opp og lukket seg igjen. Og Sol kunne høre de dempede lydene av stemoren som dumpa ned på det sprukne toalettsettet. Sol sukket og åpnet hendene. Babyrotta var i sikkerhet så langt. Hun lot den lille gnageren pile over hendene sine og oppover pyjamasen. Hun lagde en dempet kysselyd, akkurat slik hun hadde pleid å gjøre med sirupsnipp. Og akkurat slik hamsteren hennes hadde pleid å gjøre, så nærmet rotta seg ansiktet hennes. Sol plasserte et lite kyss på nesa til rotta. Så presset hun ned en fordypning i puta ved siden av sitt eget hode, og la rotta forsiktig ned i den. Den passet perfekt, og snart hørte hun at rotta snorket stille ved siden av henne. Hvis du ikke har hørt en rotte snorke før, så høres det slik ut. «Men hvordan i all verden skal jeg klare å holde deg hemmelig?» hvisket Sol. Dyresmugling. Det er ikke lett å smugle et dyr med seg på skolen. Aller vanskeligst er det selvfølgelig å smugle en blåhval inn på skolen. Den er altfor stor og våt. Flodhester er også vanskelig å smugle inn. Og det er sjiraffer også. Den ene er for tjukk, og den andre for høy. Løver er ikke tilrådelige. All brølingen avslører dem. Seler bjeffer for mye, og det gjør hvalrosser også. Stinkdyr stinker skikkelig ille, verre enn mange lærere. Kenguruer slutter aldri å hoppe. Pupper høres bare helt feil ut. En puppe er en larve som er på vei til å bli et insekt. I tilfelle du trodde jeg bare dro en vulgær vits. Som om jeg noen gang ville finne på det. Elefanter har en tendens til å knuse stolene. En struts kan bringe deg kjapt til skolen, men den er for stor til å gjemme i sekken din. Isbjørner er ikke lett å få øye på når de beveger seg på isfjell. Men i kantinekøen på skolen oppdages de fort. Å smugle en hai inn på skolen kan føre til umiddelbar utvisning, særlig hvis du gjør det i en svømmetime. De har en tendens til å spise barn. Orangutanger er også forbudt. De kan bli svært så forstyrrende i timen. Gorillaer er enda verre, særlig i mattetimer. Gorillaer er nemlig ikke så flinke med tall. De hater å legge sammen, men de er overraskende gode i fransk. En flokk med gnuer er så godt som umulig å få med seg inn i klasserommet uten at læreren merker det. Lus, derimot, latterlig lett å få med seg. Noen barn smugler tusenvis av lus med seg inn på skolen hver dag. En rotte er et ganske vanskelig dyr å smugle inn på skolen. Den ligger et sted mellom blåhval og lus på vanskelig å smugle inn på skolen-skalaen. Problemet var at det var umulig for Sol å la det lille vesenet bli igjen hjemme. Det gamle bulkete buret til sirupsnipp var borte for lenge siden. Stemoren hadde tatt det med seg til pantelåneren. Den avskyelige dama hadde byttet det mot noen mynter som hun umiddelbart hadde brukt på en kasse med potetgull med rekecocktailsmak. 36 poser som hun hadde tømt før frokost. Hvis Sol hadde latt rotta få lov å løpe fritt rundt i leiligheten, visste hun at Sølvi ville ha forgiftet den eller tråkket på den, eller begge deler. Stemoren forsøkte ikke å holde det hemmelig at hun hatet alle gnagere, og selv om Sol hadde gjemt rotta i en skuff eller i en eske under senga,
så det stor sjanse for at Sølvi ville ha funnet den. Sol visste at stemoren alltid rotet rundt i alt Sol eide så snart hun var gått på skolen. Sølvi var på jakt etter ting hun kunne selge eller bytte mot en sigarett eller to, eller mot enda mer potetgull. En dag hadde alle lekene til Sol forsvunnet, en annen dag var det de elskede bøkene hennes. Det var ganske enkelt for risikabelt å etterlate rotta alene i leiligheten med den dama. Sol vurderte å putte rotta i skolebaggen sin, men siden hun var så fattig, måtte hun bære skolebøkene sine i en fillete gammel bærepose som var lappet sammen med klissete teip. Sjansen var alt for stor for at den lille gnageren ville gnage seg ut av posen. Så Sol gjemte den i brystlomma på skoleblæseren som var to størrelser for stor. Jo da, hun kunne kjenne at den beveget seg der inne, men hun visste i hvert fall at den var trygg der. I det Sol kom ut av trappoppgangen til høyblokka og ut på det betongdekkede fellesområdet, hørte hun en stemme som ropte over henne. «Sol!» Hun så opp. Stor tabbe. En diger guggklyse klasket rett ned i ansiktet hennes. Sol så Tina Trott lene seg over rekkverket mange etasjer over henne. «Hahaha!» ropte Tina ned til henne. Men Sol nektet å gråte. Hun bare tørket av ansiktet sitt med ærme og snudde seg vekk, mens latteren til Tina fremdeles gjallet bak henne. Hun ville sannsynligvis ha begynt å gråte, men så kjente hun den lille rotta bevege seg i lomma, og da følte hun seg umiddelbart mye bedre. «Nå har jeg mitt eget lille kjæledyr igjen», tenkte hun. «Det er jo bare en rotte, men det er også bare begynnelsen.» Kanskje Raj hadde rett. Drømmen hennes om å trede opp et dyr som kunne underholde hele nasjonen var ennå ikke død. Rottas tilstedeværelse føltes betryggende da Sol kom på skolen. Dette var Sols første år på den store skolen, og hun hadde fremdeles ikke fått seg en eneste venn. De fleste barna der var fattige, men Sol var fattigst av alle. Det var pinlig for henne å komme på skolen i uvaskede klær fra bruktbutikker. Klær som enten var alt for store eller alt for små til henne, og de fleste hadde digre hull. Sålen hadde løsnet fra den venstre skoen hennes, og den slo mot bakken for hvert eneste skritt hun tok. Flipp-flapp, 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 lød skoene hennes hver gang hun skulle gå noe sted. Flipp-flapp, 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 når hun løp. Under morgensamlingen, etter at det var blitt annonsert en talentkonkurranse som skulle holdes under årsavslutningen, steg den bleke rektoren herr Grav fram for å tale. Han sto midt ute på scenen og stirret ned på de hundrevis av elevene som var samlet i skolens festsal uten å blunke. Alle barna var litt redde ham. De stirrende øynene og den bleke huden hadde ført til ville rykter blant de yngre elevene om at han egentlig var en vampyr. Herr Grav satte i gang med å gi en streng advarsel til de villfarende elevene som på tross av reglene hadde smuglet med seg mobiltelefoner inn på skolen. Dette gjaldt omtrent alle elevene. Bortsett fra Sol, som var så fattig at hun ikke engang drømte om å få en. Topp, tenkte Sol. Selv når vi får kjeft, blir jeg stående utenfor. Og jeg trenger vel ikke engang å nevne at jeg ikke bare mener telefoner når jeg snakker om å smugle, buldret herr Grav, som om han kunne lese Sols tanker. Stemmen hans kunne bære tvers over en stappfull skolegård midt i storefri. Den kunne få alle elever helt tyste på et øyeblikk. Alt! Som piper eller vibrerer er strengt forbudt. Hørte dere det? Buldret han videre. Forbudt! Det var alt. Gå med dere. Klokka ringte, og elevene trasket av gårde til timene sine. Sol satt ukomfortabel og alene for seg selv på en av de bakerste radene i festsalen, og lurte på om rotta hennes falt inn under herr Gravs beskrivelse. Den vibrerte så absolutt, og noen ganger pep den. «Ikke lag lyder i dag, lille rotte», sa hun. «Rotta pep!» «Å nei!» tenkte Sol. Sandwich med brød. For ikke å havne midt oppi trengselen ved utgangen, ventet Sol litt før hun ruslet av gårde til dagens første time. Utrolig nok passerte mattetimen, som hun alltid syntes var katastrofalt kjedelig, uten noen former for problemer. Det gjorde geografitimen også, men hun lurte på om hun noen gang ville få nytte av sin nyvunne kunnskap om kroksjøer. I løpet av timen kastet Sol nå og da et blikk ned i innerlomma på blazeren sin og så på den lille rotta som lå og sov. Den likte åpenbart godt å sove lenge om morgenen. I frikvarteret lukket Sol seg inne i en bås på jentedo og serverte rotta noe av det brødet hun selv skulle ha til lunsj.
Hun lagde sin egen matpakke hver gang det fantes noen form for matrester i huset. Men i morges hadde det overhodet ikke vært noe annet i kjøleskapet enn et par bokser sterkøl, så hun lagde en sandwich med brød av noen halvmugne skiver som lå igjen. Oppskriften var enkel. Sandwich med brød. Du trenger 3 skiver brød, fremgangsmåte. Ta 1 brødskive og legg den mellom de 2 andre brødskivene. Slutt. Fra min nye kokebok 101 måter å lage en sandwich med brød kommer ut til neste år. Ikke overraskende likte rotta brød. Rotte liker mesteparten av den maten vi selv liker. Sol satt på dolokket med rotta i venstre hånd, mens hun matet den med høyre. Den gomla i seg hver eneste lille bit. Velbekomme, lille... Akkurat da gikk det opp for Sol at hun ennå ikke hadde gitt noen navn til sin knøttlille venn. Hvis hun skulle gi den et typisk gutte- eller jentenavn som Per eller Paul eller Liv, måtte hun nesten finne ut om det var en gutt eller jente først. Så Sol løftet rotta forsiktig opp for å se nærmere på den. Akkurat i det hun skulle til å begynne med en grundig undersøkelse, sprutet det ut en stråle av gul væske fra et sted under magen til rotta. Den bommet akkurat på Sol, men dekorerte veggen med en våt stripe. Dermed fikk hun et klart svar. Hun var sikker på at strålen hadde kommet fra en bitte liten kran, selv om hun nå ikke fikk sjekket det igjen siden rotta vred seg utålmodig i hendene hennes. Men hun var sikker på at det var en gutt. Sol så seg omkring for å få inspirasjon. På dodøra hadde noen eldre jenter risset inn slibrige setninger med passer. «Skjebnen er en...» leste Sol, og det tror jeg vi alle kan være enige om at det er ganske obskønt, selv om det kanskje er riktig. Skjebne ville være et dumt navn på en rotte. Særlig en gutterotte, tenkte den lille jenta. Sol fortsatte å lese navnene på døra for å få inspirasjon. Rakel? Nei. Marius? Nei. Busta? Nei. Tupac? Nei. Jamal? Nei. Snoop? Nei. Meredith? Nei. Kylie? Nei. Beyoncé? Nei. Tyrone? Nei. Chantel? Nei. Selv om dodøra var stappfull av ord og noen grove tegninger, så ga den ikke Sol den inspirasjonen hun hadde håpet på. Hun reiste seg fra dolokket og snudde seg for å skylle ned for ikke å vekke mistenksomhet fra jenta hun kunne høre befant seg i båsen ved siden av. Akkurat da fikk hun øye på noen ord i elegant skrift mellom alle de fastgrodde flekkene i selve toalettskålen. Gustavsberg, leste hun høyt. Det var ikke annet enn navnet på produsenten av toalettet, men ørene til den lille rotta spisset seg da hun sa det, som om den kjente det igjen. Gustav Berg! Der har vi det! Utbrøt hun. Det var et akkurat passelig snobbete navn for denne spesielle lille fyren. Plutselig lød det kraftig dunk på dodøra. Bang! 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 Hvem er det du har med deg der inne, Spirrevipp? Buldret en grov stemme utenfra. Nei, tenkte Sol. Det er Tina Trott. Spyttet fra dagens klyse var ennå ikke helt borte fra det lille fregnete ansiktet til Sol. Tina var bare 14, men bygd som en trailersjåfør. Hun hadde digre hender som kunne slå, store føtter som kunne sparke, et digert hode som kunne skalle, og en diger rumpe som kunne mose. Til og med lærerne var redde for henne. Sol sto og skalv av frykt inne i båsen. «Det er ingen her inne!» sa Sol. «Hvorfor sa jeg det?» tenkte hun umiddelbart. Nettopp det at hun sa at det ikke var noen der inne, gjorde det garantert, utvilsomt, 100% sikkert at det var noen der inne. Dette var forferdelig farlig for Sol, men bare hvis hun åpnet døra. Inntil videre var hun trygg inne i. «Ut av dassen nå, ellers knuser jeg døra!» sa Tina. Åh, nei! En sko. Sol puttet kjapt Gustav Berg ned i blæselomma. Jeg bare tisser, sa Sol. Så lagde hun en temmelig patetisk lyd som hun håpet skulle høres ut som noe som rant ned i toalettet ved å snurpe leppene sammen og blåse. Det hørtes mest ut som en hvesende slange. Selvfølgelig håpet Sol at dette ville overbevise Tina Trott om at hun brukte doen til legitime gjøremål, og ikke til å servere en sandwich med brød til en gnager med lang hale.
Sol trakk pusten dypt, og så åpnet hun dodøra. Tina stirret ned på henne med en av sine vanlige håndlangere på hver side. «Hallo, Tina», sa Sol med en stemme som lød et par oktaver høyere enn den pleide å gjøre. Ved å prøve å spille uskyldig, opplevde hun å framstå som ekstremt skyldig i et eller annet. «Åh, er det deg? Hvem er det du snakker til, gitterkjeft?» forlangte Tina å få vite mens hun nå lente seg inn i båsen. «Meg selv», sa Sol. «Jeg snakker faktisk ofte med meg selv når jeg later vannet.» «Late hva for noe?» «Når jeg tisser. Så hvis du kan unnskylde, er jeg nødt til å komme meg av gårde til historietimen?» Og så prøvde den lille rødtoppen å smyge seg forbi Tina og soldatene hennes. «Ikke så kjapt nå», sa Tina. «Jeg og gjengen min eier disse båsene. Vi selger tjuvgods her inne, så hvis du ikke skal kjøpe en joggesko vi har stjålet, så stikk av.» «Mener du et par joggesko?» spurte Sol. «Nei, jeg mener én joggesko. De setter bare én i hylla, så det er enklere å stjæle én enn to.» Sa Sol og undret seg over hvorfor noen med to føtter skulle være interessert i å kjøpe én joggesko. «Hør her, rødtopp», fortsatte Bølla. «Vi vil ikke ha deg på våre dasser, hører du? Du skremmer kundene våre ved å sitte og snakke med deg selv som en total idiot.» «Jeg skjønner», mumlet Sol. «Beklager veldig, Tina.» «Og nå må du gi oss penga dine», sa Tina. «Jeg har ingen», svarte Sol. Hun jugde ikke. Faren hennes hadde gått på trygd i årevis, så hun fikk aldri lommepenger. Når hun gikk til skolen, pleide hun å granske fortauene intenst på jakt etter mynter. En usedvanlig heldig dag hadde hun funnet en 50-lapp i rennesteinen. Den var våt, den var skitten, men den var hennes. Glad og fornøyd dro hun hjemover, men stakk innom butikken til Raj og kjøpte en hel eske med sjokolade for å dele med familien. Men allerede før faren til Sol kom hjem, hadde stemoren hennes stappet i seg hver eneste lille sjokoladebit. Til og med de upopulære med kirsebærlikør, før hun gomla i seg selve esken også. «Ingen penger? Veldig!» snøs Tina. Å snyse er omtrent som å fnyse, bare at mottakeren blir dekket av spytt. «Hva mener du?» sa Sol. «Vi bor jo i samme blokka. Du vet at jeg ikke har noen penger.» Tina fnøs. «Jeg skal vente på at du får lommepenger. Du går jo alltid rundt og ser ut som du eier hele blokka. Ta henne, jenter!» De proffe bøllene omringet vår lille heltinne. De to håndlangerne grep tak i hver sin arm. «Ah!» skrek Sol i smerte. Neglene deres gravde seg inn i de små armene hennes, mens de store møkkete hendene til Tina begynte å ransake lommene til Sol. Hjertet til Sol hamret vilt. Rotta Gustav Berg lå og sov i brystlomma på blazeren. De lubne fingrene til Tina plukket og gravde overalt. I løpet av noen få sekunder ville de støte på den lille gnageren, og dermed kom Sols liv på skolen til å forandres for alltid. Å ta med en rotte på skolen var ikke noe som noen gang kom til å bli glemt. En gang hadde en gutt som var noen år eldre enn Sol, vist rumpa seg gjennom bussvinduet under en skoletur til Jernbanemuseet. Og siden den gangen hadde han aldri blitt kalt noe annet enn disserumpa av alle på skolen, til og med lærerne. Tiden gikk først langsomt, og så mye raskere da Tinas grafsing etter penger til slutt helt uunngåelig nådde fram til Sols brystlomme. Fingrene hennes gravde seg ned og kløp stakkars lille Gustav Berg i nesa. «Hva er dette?» sa Tina. «Rødtopp har jagget noe levende oppi her!» Gustav Berg tok det ikke særlig pent å bli plukket på nesa av en stor skitten finger, så han svarte med å bite i den. «Aaah!» skrek Tina. Hånda hennes kom lynraskt opp av lomma til Sol, men Gustav Berg hadde bitt seg fast med de skarpe små tennene sine og dinglet fra tuppen av fingeren hennes. «Aaah!» pep Bølla. Knøtte. «Det er bare en babyrotte», sa Sol og prøvde å roe ned Tina. Hun var redd for at Tina skulle slå Gustav Berg borti et eller annet og skade han. Tina ristet desperat på hånda mens hun løp rundt i fullstendig panikk inne på jentedoen. Men den lille babyrotta ville ikke slippe taket.
Håndlangerne til Tina sto ubevegelige som statuer, mens de lette gjennom de små hjernene sine etter en løsning på problemet en rotte har bitt seg fast i en finger. Ikke overraskende kom de ikke på noe som helst. «Stå rolig», sa Sol. Tina fortsatte å løpe rundt. «Jeg sa stå rolig!» Åpenbart sjokkert over denne autoritære tonen fra den lille rødtoppen, sluttet Tina å løpe rundt. Forsiktig, som om hun håndterte en sint bjørn, grep Sol tak i hånda til Tina. «Kom her, Gustav Berg!» Forsiktig fikk hun løsnet de skarpe tennene til rotta fra fingeren til den digre jenta. «Det var det», sa Sol, omtrent slik en tannlege ville gjort etter å ha borret opp et digert hull på et lite barn. «Kom igjen nå!» «Så, det var ikke så ille!» «Den lille beit meg!» protesterte Tina og avslørte seg som en sannsynlig forfatter av den obskøne meldingen på dodøra. Den store bølla studerte fingeren sin, der to bittesmå bloddråper hadde dukket opp ytterst på tuppen. «Men det er jo ikke mer enn to knappnålstikk», svarte Sol. De to håndlangerne stakk fram de lange halsene sine for å ta en nærmere kikk, og så nikket de enige med Sol. Dette gjorde Tina fullstendig rasende, og ansiktet hennes ble helt knallrødt som en vulkan like før et utbrudd. Det oppstod en kort og uhyggelig stillhet. «Nå skal jeg dø», tenkte Sol. «Hun kommer faktisk til å drepe meg.» Så ringte de inn, og friminuttet var slutt. «Vel, vel, da får dere bare unnskylde oss», sa Sol langt roligere enn hun følte seg. «Gustav Berg og jeg vil ikke komme for sent til historietimen.» «Hvorfor heter han det?» gryntet en av håndlangerne. «Det er en lang historie», sa Sol, som ikke ville fortelle dem at hun hadde oppkalt ham etter et toalett. «En annen gang, kanskje. Farvel!» De tre bøllene var for sjokkerte til å stoppe henne. Med den ene hånda forsiktig rundt sin lille venn, spaserte hun rolig ut fra toalettet. Akkurat i det hun var ute av døra, oppdaget Sol at hun faktisk ikke pustet og snart burde begynne med det igjen. Så ga hun Gustav Berg et lite kyss på hodet. «Du er min reddende engel», visket hun før hun plasserte ham forsiktig i brystlomma. Plutselig gikk det opp for Sol at Tina og gjengen hennes kanskje fulgte etter henne, så uten å snu seg økte hun tempoet. Spaseringen gikk over i jogging, som igjen gikk over i sprint, og før hun visste ordet av det, satt hun andpusten inne i historietimen som ble ledet av frøken Gløtt. Siden historielæreren var en eksepsjonelt liten dame, hadde hun uunngåelig nok blitt tildelt kallenavnet frøken Knøtt, eller ganske enkelt Knøtt. Lærerinnen gikk alltid med knehøye skinnstøvler med hæler som fikk henne til å se enda lavere ut enn hun egentlig var. Men det frøken Gløtt manglet i høyde, tok hun igjen i blodtørstighet. Tennene hennes ville passet godt i kjeften på en krokodille. Hun blottet disse tennene hver gang en elev vekket mishag hos henne, og det skjedde ofte. Barna trengte ikke å gjøre mye for å få henne rasende, og selv et ufrivillig nys eller host kunne resultere i et monstersnerr fra den skremmende, men knøttlille læreren. «Du er sen», brummet frøken Gløtt. «Beklager, frøken Knøtt», sa Sol uten å tenke seg om. «Å nei!» Det lød litt humring fra noen av de andre i klassen hennes, men stort sett lød det bare gisping. Sol var vant til å kalle historielæreren for frøken Knøtt bak ryggen hennes, men nå hadde hun sagt det til henne med en feiltagelse. «Hva sa du?» forlangte frøken Gløtt å få vite. «Jeg sa beklager, frøken Gløtt», stammet Sol. Svetten som hadde samlet seg da hun løp av gårde fra jentedoen, begynte nå å komme rennende ut av porene hennes. Sol så ut som hun hadde vært ute i et kraftig regnskyll. Gustav Berg vred seg opp i lomma hennes, sannsynligvis fordi blazerlomma som nå var hjemmet hans, med ett hadde blitt klam og fuktig av varm svette. Det måtte være som en sauna der inne. Sol beveget en hånd stjålent opp mot brystlomma og klappet forsiktig på den for å berolige sin lille venn. «En eneste anmerkning til på deg, så skal du ikke bare ut av dette klasserommet, men du skal forsvinne fra skolen.» Sol svelget. Hun hadde nettopp begynt på den store skolen, og hun var ikke vant til å havne i trøbbel. Hun hadde aldri gjort noe galt på småskolen, bare tanken på å gjøre noe galt skremte henne. «Nå får vi nesten fortsette med timen. I dag skal dere lære om»,
Svarte dæven! Deklamerte frøken Gløtt, og skrev ordet så høyt oppe på tavla som hun klarte, hvilket faktisk var helt nederst. Å skrive på tavla var et skikkelig stort problem for frøken Gløtt. Av og til kunne hun be en av elevene om å legge seg ned på hender og knær foran tavla, så klatret minilæreren opp på ryggen til denne eleven, slik at hun kunne rekke høyt nok opp til å tørke av tavla etter forrige lærers skriblerier. Når det var spesielt høye lærere som hadde utført skribleriene, sørget hun bare for å stable flere barn oppå hverandre. Svartedauden var ikke pensum i historie, men frøken Gløtt underviste i den likevel. Ryktene sa at hele klassen hennes hadde strøket til historieeksamen fordi hun, i stedet for å lære dem om dronning Victoria, hadde brukt et helt år på å undervise i avskyelige detaljer når det gjaldt middelaldertortur. Henging, strekkbenker og partering. Frøken Gløtt nektet å undervise i annet enn historiens mest grusomme detaljer. Halshogging, pisking og brenning på bål. Og lærerinnen gliste og blottet sine krokodilletenner hver gang hun la ut om noe ondskapsfullt, brutalt og barbarisk. Dette skoleåret hadde frøken Gløtt faktisk ikke undervist i noe annet enn svartedauden. Hun var fullstendig besatt av den. Ikke så rart, kanskje, siden dette var en av de aller mørkeste periodene i menneskehetens historie. På 1300-tallet døde 100 millioner mennesker av en forferdelig smittsom sykdom. Ofrene fikk først digre byller overalt på kroppen, de kastet opp blod, og til slutt døde de. Årsaken til alt sammen, hadde de lært i forrige time, var ikke noe mer enn et loppebitt. Biller store som epler, tenk dere det. De kastet opp til det ikke var annet enn eget blod som kom opp. De klarte ikke å grave nye graver raskt nok. Fantastiske saker! Barna stirret på frøken Gløtt, gapende av skrekk. Akkurat i det øyeblikket kom rektoren, herr Grav, inn i klasserommet uten å banke, med den lange frakken flagrende bak ham som en kappe. De bråkete barna bakerst i klassen, som hadde tekstet hverandre i løpet av timen, gjemte kjapt mobilene sine under pulten. «Åh, herr Grav, hva skyldes denne uventede æren?» sa frøken Gløtt smilende. «Gjelder det talentkonkurransen?» Sol hadde lenge hatt en mistanke om at frøken Gløtt var svak for rektoren. Samme morgen hadde Sol gått forbi frøken Gløtt, som holdt på å henge opp en plakat for talentkonkurransen i korridoren. Plakaten ble selvfølgelig plassert veldig langt nede på veggen, egentlig i knehøyde for de fleste elevene. Det virket så fullstendig utypisk for frøken Gløtt å være med på å organisere noe morsomt, og Sol hadde tenkt at hun bare gjorde det for å imponere rektoren. Det var velkjent at herr Grav, på tross av sitt skremmende vampyrutseende, elsket skoleteater og den slags. «God morgen, frøken Knøtt! Jeg mener frøken Gløtt!» Selv ikke herr Grav klarte å styre seg. «Jeg er redd dette ikke handler om talentkonkurransen, selv om jeg er glad for at du nevner den!» Frøken Gløtt strålte igjen. «Nei!» buldret herr Grav. «Dette handler nok om noe som er langt mer alvorlig!» Smilet til frøken Gløtt forsvant igjen. «Du skjønner det», sa rektoren. «Vaktmesteren har funnet en lort inne på jentedoen.» Svartedauden. Alle barna i klassen begynte å fnise da rektor brukte ordet lort, bortsett fra Sol. «Har noen bæsja på gulvet?» spurte en gutt fnisende. «Ikke en menneskelort fra et dyr!» ropte rektor. «Herr Bolle, førstelærer i naturfag, studerer den nå for å finne ut hva slags dyr den kommer fra. Men vi mistenker det for å være fra en gnager.» Gustav Berg sprellet, og Sol svelget tungt. En rottelort måtte ha falt ned på toalettgulvet uten at hun la merke til det. «Hold deg helt, helt i ro, Gustav Berg», tenkte Sol. Dessverre var ikke Gustav Berg tankeleser. «Hvis det er en elev som har funnet det for godt å ta med seg et kjæledyr på skolen, så la meg understreke at det er forbudt. Strengt forbudt!» deklamerte rektoren fra kateteret. Det var helt rart å se de to lærerne stå ved siden av hverandre et øyeblikk. Så stor var høydeforskjellen.
En elev som blir knepet i å smugle med seg noen form for dyr inn på skolen, vil umiddelbart bli utvist. Det var alt. Og så snudde han seg og forlot klasserommet. Mesterlig! Farvel, herr Grav! Ropte frøken Gløtt etter ham. Hun stirret lengselsfullt etter ham. Så snudde hun seg mot elevene sine igjen. Ja, der hørte dere hva Kåre sa. Jeg mener, herr Grav. Det er forbudt å ha med seg dyr på skolen. Barna kikket rundt omkring på hverandre og begynte å hviske. Ta med et dyr på skolen? Hørte Sol de hvisket til hverandre. Hvem kan finne på noe så idiotisk? Sol satt så rolig hun kunne og stirret taust rett framfor seg. Stille! Snerret frøken Gløtt, og det ble stille. Dette er ingen grunn til å begynne å skravle. Nå skal vi fortsette med timen. Svarte dæven! Hun satte en strek under ordet på tavla. Og hvordan klarte nå denne forferdelige smittsomme sykdommen å spre seg helt fra Kina og over til Europa? Noen som vet det? Spurte læreren uten å snu seg. Hun var en slik lærer som stilte spørsmål, men ikke ventet på svar. Så, et millisekund etter at hun hadde stilt spørsmålet, svarte hun selv på det. Ingen! Det var rotter som brakte med seg den dødelige sykdommen. Rotter ombord på handelsskip. Sol kunne ikke lenger kjenne Gustav Berg sprelle ned i lomma, og hun pustet lettet ut. Han måtte ha sovnet. Men det var ikke rottenes feil, var det vel? Slapp det ut av Sol uten at hun hadde rukket opp hånda. Hun kunne bare ikke tro at tipp-tipp-tipp-tipp-tipp-tipp-oldefaren til den lille vennen hennes kunne ha vært ansvarlig for slike ufattelige lidelser. Gustav Berg var altfor søt til å ville skade noen. Frøken Gløtt spant rundt på hælene sine. Til tross for at de var høyhælte, gjorde de henne ikke engang middels høy. «Snakket du, barn?» visket hun, som om hun var en heks som messet en forbannelse. Ja, slapp det ut av Sol, som nå hadde begynt å ønske at hun hadde holdt kjeft likevel. Unnskyld meg, frøken Gløtt, men jeg ville bare si at du ikke burde gi rottene skylda for denne forferdelige sykdommen. For det var ikke bare deres skyld, det var jo faktisk loppene som var blindpassasjerer i pelsen til rottene som egentlig hadde skylda. Alle barna i klassen hadde nå begynt å stirre vantro på Sol. Til tross for at dette var en skikkelig tøff skole, og lærerne ofte forsvant etter nervøse sammenbrudd, så var det ingen som noen gang avbrøt frøken Gløtt, og i hvert fall ikke for å forsvare rotter. Det ble dødsen stille i klasserommet. Sol så seg omkring. Hvert eneste par med øynene stirret på henne nå. De fleste jentene så på henne i avsky, og de fleste guttene lo. Men så, helt plutselig, merket Sol at det klødde noe helt forferdelig oppe på hodet hennes. Den mest kløende kløen som noen gang hadde klødd henne. Det var ganske enkelt en kloossal kløe. Hva i all verden er dette? Undret hun. Sol! Snerret frøken Gløtt, som nå sto og stirret direkte mot det punktet der det klødde på hodet til Sol. Ja, frøken, sa Sol fullstendig uskyldig. Du har en rotte på hodet ditt! Umiddelbar utvisning. Hva er det verste som kan hende deg på skolen? At du kommer på skolen om morgenen, spaserer over skolegården, og plutselig oppdager du at du har glemt å ta på deg andre klær enn et skoleslips. At du er så nervøs for å ikke svare riktig på en eksamen at magen din går fullstendig amok og rumpa di eksploderer. At du under en fotballkamp løper henrykt rundt på banen og kysser alle lagkameratene dine, helt til treneren forteller deg at det var et selvmål du skåra. At du studerer familietreet ditt i historietimen og plutselig finner ut at du faktisk er i slekt med rektor. At du nyser så kraftig foran rektor at du dekker ham i snørr fra topp til tå. At det skal være karneval på skolen, men du bommer på datoen og går rundt en hel skoledag utkledd som Lady Gaga. At du spiller Hamlet i skoleteatret og halvveis inne i å være eller ikke være monologen, kommer tanta di stormende opp på scenen, spytter på et lommetørkle og vasker ansiktet ditt med det.
at du tar av deg joggeskoene etter gymmen, og stanken av muggen ost så kraftig at hele skolen må stenges i en uke for å bli desinfisert? At du får deg en overdose med tomatbønner til lunsj, og slipper en fis som blir hengende i lufta resten av ettermiddagen? At du smugler med deg en rotte i bleseren din på skolen, og den klatrer opp og setter seg på hodet ditt midt i en time? En hvilken som helst av disse episodene ville være nok til å føye deg til på lista over beryktede elever. De som har blitt berømte av helt feil grunner. Med denne rotta på hodeepisoden var Sol i ferd med å få en evig plass på denne skammens liste. «Du har en rotte på hodet ditt!» gjentok frøken Gløtt. «Å, har jeg det?» sa Sol og lot som om hun var helt uskyldig. «Ta det med ro!» sa frøken Gløtt. «Sitt helt i ro, så skal jeg tilkalle vaktmesteren. Jeg er sikker på at han kan drepe den.» «Drepe den? Nei!» Sol løftet en hånd til hodet og plukket opp gnageren fra det røde håret sitt, som nå var mer kaotisk enn noen gang, og holdt den framfor seg. Barna som satt rundt henne reiste seg opp fra stolene sine og rygget unna. «Sol, kjenner du denne rotta?» spurte frøken Gløtt mistenksomt. «Nei», sa Sol. Akkurat da løp Gustav Berg oppover armen hennes og krøp ned i brystlomma. Sol kikket ned på ham. «Krabbet den rotta nettopp opp i lomma di?» «Nei», sa Sol tåpelig nok. «Det er helt tydelig», sa frøken Gløtt, «at dette stinkende lille beistet er kjæledyret ditt.» «Gustav Berg er ikke noe stinkende beist.» «Gustav Berg?» sa frøken Gløtt. «Hvorfor i all verden heter han det?» «Det er en lang historie, frøken. Men se, han er trygt på plass oppe i lomma mi nå. Bare fortsett med timen, du.» Læreren og resten av klassen var så målløse over denne nonchalante responsen hennes at de hverken visste hva de skulle si eller gjøre et øyeblikk. Stillheten var øredøvende, men den varte ikke lenge. «Du hørte hva rektor sa!» brølte frøken Gløtt. «Umiddelbar utvisning!» «Men jeg kan forklare!» «Kom deg ut! Kom deg ut av klasserommet mitt, din usle lille jentunge! Og ta det avskyelige lille vesenet med deg!» snerret læreren. Uten å møte blikket til noen, samlet Sol sammen bøkene og pennene sine og puttet dem opp i plastposen sin. Hun skjøv stolen sin tilbake så den pep mot det skinnende blanke gulvet. «Unnskyld meg», sa Sol til alle og ingen. Hun gikk mot døra så stille hun kunne. Hun la hånda på dørhåndtaket. «Jeg sa umiddelbar utvisning!» ropte frøken Gløtt. «Jeg vil ikke se deg før til skoleslutningen!» «Ha det da», mumlet Sol. Hun var ikke sikker på hva annet hun kunne si. Langsomt åpnet hun døra til klasserommet og lukket den stille bak seg. Bak det matte glassvinduet i korridoren kunne hun se 30 utydelige små ansikter presse seg mot det for å se henne gå. Det var stille en kort stund. Og så brøt det ut et enormt latterbrøl idet den lille jenta forsvant bortover korridoren. Frøken Gløtt ropte til dem. «Stille!» Nå som alle de andre hadde time, virket skolen helt usedvanlig fredelig. Det eneste Sol kunne høre nå var ekko av sine egne små skritt nedover korridoren og flappingen av den løse sålen. Et øyeblikk virket drama som nettopp hadde utspilt seg merkelig fjernt, som om det hadde skjedd med noen andre. Hun hadde aldri før opplevd skolen som så uhyggelig tom, det var som om alt sammen var en drøm. Men hvis dette var stillheten etter stormen, så varte den ikke lenge. Klokka ringte til storefri, og klasseromsdørene nedover den lange korridoren smalt opp som sprengte demninger, og en flom av elever strømmet ut. Sol begynte å gå raskere. Hun visste at nyheten om at hun hadde hatt med seg en rotte i historietimen ville spre seg som pesten selv. Sol måtte komme seg ut av skolen, fort. Birgers burgere. Sol la merke til at hun hadde begynt å løpe. Men de korte små bena hennes hadde ingenting å stille opp med mot de eldre, høyere elevene som snart stormet forbi henne for å komme først i køen til hamburgerbilen, der de skulle fylle magene sine til lunsj. Sol beskyttet Gustav Berg med den ene hånda. Hun hadde blitt slått over ende i skolekorridorene så mange ganger før.
Omsider kom hun seg sånn noenlunde I sikkerhet ute I skolegården. Hun bøyde hodet og håpet at hun ikke ville bli gjenkjent. Men det var bare en eneste port fra skolegården og ut på hovedveien. Hver dag parkerte den samme møkkete, bulkete varebilen som det sto Birgers burgere på utenfor porten. Selv om maten til Birger var helt forferdelig, så var skolelunsjen enda mer kvalmende, og derfor valgte de fleste av barna den minst avskyelige løsningen og stilte seg I kø foran bilen til lunsj. Birger var like uappetittlig som burgerne han serverte. Den selvutnevnte kjøkkensjefen hadde alltid på seg den samme møkkete stripete genseren over noen skikkelig fettete olabukser som hang lavt nede under den gigantiske magen hans. Over dette hang et blodflekket forkle. Hendene hans var alltid skikkelig grisete, og den tjukke hårmanken hans var dekket av flassflak så store som cornflakes. Selv flasset hans hadde flass. Flakene falt stadig ned I frityrkokeren, der de begynte å frese og sprute hver gang han lente seg over den. Birger snøftet hele tiden, som en gris I bingen. Ingen hadde noen gang sett øynene hans, for han gikk alltid med de samme kullsvarte, digre solbrillene. Gebisset skranglet I munnen på ham hver gang han snakket, og fikk ham til å plystre ufrivillig. En gammel skolelegende sa at gebisset en gang hadde falt ut og landet opp I et hamburgerbrød. Birgers burgere tilbød ikke store menyen. Burgere I brød, kroner 7,90. Burger, kroner 4,90. Brød, kroner 3,90. Han hadde ennå ikke fått noen stjerner av restaurantanmelderne. Maten var så vidt spiselig hvis du var fullstendig skrubbsulten. Du måtte betale 50 øre ekstra for en sprut med ketchup, selv om det hverken så ut som eller smakte som ketchup. Den var brun og var full av små klumper. Hvis du klagde, trakk Birger bare på skuldrene og mumlet stakkåndet. «Det min egen spesialoppskrift, lille venn!» Til Sols store skrekk var Tina trått allerede på plass helt forrest I køen. Hvis hun ikke hadde skulket timen, måtte hun ha truet seg fram dit. Sol bøyde hodet enda lavere da hun oppdaget Tina, og dermed så hun ikke annet enn asfalten. Men hodet hennes var ikke lavt nok til å forsvinne. «Rottejenta!» ropte Tina. Sol løftet hodet og så hele den lange rekken av ungdommer som stirret på henne. Noen av klassekameratene hennes var allerede på plass I køen, og alle begynte å peke og le. Snart virket det som om hele skolen lo av henne. Sol hadde aldri noen gang før hørt så kald latter. Hun kikket opp et øyeblikk. Hundrevis av små øyne stirret på henne, men det var ansiktet til Birger som blikket hennes ble trukket mot. Han sto bøyd inne I bilen sin mens han snøftet kraftig, og en diger dråpe av slimete gugg dryppet fra hjørnet av munnen hans og ned I hamburgerbrødet til Tina. Sol kunne ikke gå hjem. Stemoren hennes var hjemme og så på TV, røyka sigaretter og stappet potetgull med rekecocktailsmak ned I det digre gapet sitt. Hvis hun fortalte henne hvorfor hun hadde blitt utvist, var det ikke snakk om at hun kunne beholde Gustav Berg. Sannsynligvis ville Sølvi umiddelbart henrette ham med den digre, tunge foten sin. Og så måtte Sol skrelle kjæledyret sitt av undersiden på de hårete rosa tøflene til stemoren. Sol tenkte kjapt gjennom sine muligheter. 1. Rømme sammen med Gustav Berg, rane banker slik Bonnie og Clyde gjorde og ende livet med et storslått smell. 2. Få utført plastisk kirurgi på dem begge og flytte til Sør-Afrika, der ingen ville gjenkjenne dem. 3. Fortelle faren og stemoren at det var adoptere en gnageruke på skolen, og alt var I sin skjønneste orden. 4. Hevde at Gustav Berg ikke var en ekte rotte, men en robot som hun hadde laget I fysikktimen. 5. Fortelle at hun trente opp gnageren til topphemmelig spionarbeid for det hemmelige politiet. 6. Sette en hvit lue på Gustav Berg, male han blå og late som om han var en smurf. 7. Lage 2 varmluftballonger av stemorens gigantiske BH, en liten og en stor, og fly over taket og videre til en annen del av landet. 8. Kapre en elektrisk rullestol og rase av gårde til trygghet. 9. Finne opp og bygge en teleporteringsmaskin og teleportere seg selv og Gustav Berg I sikkerhet. Dette kan nok bli en liten smule vanskelig å få til. 10. Gå I butikken til Raj og spise godteri.
Ikke overraskende valgte Sol den siste løsningen. Ah, frøken Sol! Utbrøt Raj i det hun åpnet døra inn til butikken hans. Bjella ringte, og hun gikk inn. Kling! Burde ikke du vært på skolen, frøken Sol? Spurte Raj. Jo, jeg burde det, mumlet Sol med senket blikk. Hun følte at det var rett før hun begynte å gråte. Raj fortet seg ut fra sin plass bak disken og ga den lille rødtoppen en klem. Hva er det som er galt, unge dame? Spurte han og presset hodet hennes mot den store, myke magen sin. Det var lenge siden noen hadde gitt Sol en klem. Dessverre hang reguleringen hennes seg fast i ulljakken hans, og et øyeblikk var hun låst fast til kioskmannen. «Du store min», sa Raj. «La meg bare få lov til å hekte meg løs.» Han lirket jakken sin forsiktig ut av reguleringen. «Unnskyld, Raj.» «Ikke noe problem, frøken Sol. Nå må du fortelle meg», begynte han igjen. «Hva i all verden er det som er galt?» Sol trakk pusten dypt, og så sa hun det. «Jeg har blitt utvist.» «Nei! Du er jo en sånn feloppdragen liten jente, det kan jeg ikke tro.» «Det er sant.» «Og hvorfor det?» Sol tenkte at det ville være enklere å vise ham, så hun stakk en hånd ned i brystlomma og dro fram rotta. Skrek Raj. Han sprang unna og klatret opp på disken sin. Der ble han stående en god stund og skrike. «Jeg liker ikke mus, frøken Sol! Vær så snill, frøken Sol! Vær så snill, jeg ber deg få den vekk!» «Slapp av, Raj! Det er ikke en mus!» «Nei!» «Nei, det er en rotte!» Øynene til Raj bulte ut av hodet på ham, mens han ga fra seg et øredøvende skrik. En buse i taket. «Nei, nei, vær så snill!» tryglet kioskmannen. «Jeg liker den ikke, jeg liker den ikke!» Kling! Det kom en gammel dame inn i butikken, og hun stirret forundret opp på kioskmannen som sto der oppe på disken sin. Raj klamret seg til buksebeina sine, det lille hår han hadde på hodet sto rett til værs, og han tråkket forskremt omkring oppå alle avisene sine med store og klossete føtter. «Åh, hallo, fru Bennett!» sa Raj med skjelvende stemme. «Ukas strikkemagasin ligger i hylla, du kan bare betale meg neste gang!» «Hva i all verden gjør du der oppe?» spurte den gamle damen fornuftig nok. Raj kikket bort på Sol. Hun holdt en finger stjålent opp mot munnen og antydet at han ikke måtte røpe noe. Hun ville ikke at alle skulle vite at hun hadde en rotte, for da ville nyheten snart spre seg til høyblokka og den avskyelige stemoren. Men dessverre var ikke Raj så god til å ljuge. «Jeg kjøpte en pose med månestøv», sa Sol i et forsøk på å hjelpe. «Du vet sånn godteri som smeller i munnen? Men det hadde ligget så lenge i sola at det var blitt helt eksplosivt, og da jeg åpnet posen eksploderte det utover hele butikken.» «Ja, frøken Sol», istemte Raj. «En svært uheldig episode siden det bare er 15 år siden jeg malte butikken innvendig. Nå prøver jeg å fjerne månestøv fra taket.» Raj kom over en flekk med ekstra inngrodd skitt i taket og skrapte intenst på den. «Månestøv overalt, fru Bennett. Bare betal neste uke.» Den gamle damen så skeptisk på ham og deretter på taket. «Det der er ikke månestøv. Det der er bare litt gammelt snør.» Nei, fru Bennett, der tar du helt feil. Se.» Motvillig brukte Raj en negl til å løsne busemannen som hadde flydd opp dit med et kraftig nys for flere år siden, og puttet den i munnen. «Pop!» mumlet han lite overbevisende. «Og jeg elsker månestøv!» Fru Bennett så på kioskmannen som om han var fullstendig gal. «Det så nå mest ut som tørka snør for meg», mumlet hun og forlot butikken. «Kling!» Raj spyttet umiddelbart ut den eldgamle busemannen. «Se her, denne lille karen kommer ikke til å gjøre deg noe», sa Sol. Hun tok ham forsiktig ut av lomma. Raj klatret vaktsomt ned og nærmet seg langsomt sitt verste mareritt. «Han er bare en baby», sa Sol oppmuntrende. Snart sto Raj der, ansikt til ansikt med gnageren. «Åh, han var jo spesielt søt da. Se på den nusselige lille nesa», sa Raj med et vennlig smil. «Hva heter han?» «Gustav Berg», svarte Sol selvsikkert.
Og hvorfor heter han det? Spurte Raj. Sol var flau over at hun hadde oppkalt kjæledyret sitt etter et toalett, og sa bare, det er en lang historie. Du må bare klappe ham. Nei. Han biter ikke. Hvis du sikker på det, så. Jeg lover. Kom her da, lille Gustav Berg, visket kioskmannen. Rotta krøp bittelitt nærmere for å la seg klappe av den redde mannen. Han angriper meg, skrek Raj, og dermed løp han ut av butikken med armene veivende til alle kanter. Kling! Sol fulgte etter ham ut. Han var allerede halvveis nede i gata, og han løp så fort at han kunne gitt de olympiske sprinterne konkurranse. Kom tilbake! Ropte hun. Raj stoppet, snudde seg rundt, og til slutt begynte han motvillig å traske forbi rekken av butikker opp til sin egen butikk. Da han omsider listet seg forsiktig de siste skrittene mot jenta og kjæledyret hennes, sa Sol. Han prøvde bare å si hei. Nei, jeg beklager, men han var plutselig veldig nær meg. Ikke oppfør deg som en baby, Raj. Ja vel da, sorry. Han jo nydelig. Raj trakk pusten dypt og stakk ut en hånd for å gi Gustav Berg et forsiktig lite klapp. Det kjølig ute, la oss ta med inn. Kling! Hva skal jeg gjøre med han, Raj? Stemoren min kommer til å nekte meg å ha han hjemme, særlig nå som den lille karen fikk meg utvist fra skolen. Dama hatet hamsteren min, og hun kommer aldri noensinne til å tillate meg å ha en rotte. Raj tenkte seg om et øyeblikk. For å hjelpe på konsentrasjonen, knipset han et ekstra sterkt peppermyntedrops inn i munnen. Kanskje vi bare skulle sette ham fri, sa kioskmannen omsider. Fri? Sa Sol. Og en tåre begynte å presse på i det ene øyet hennes. Ja, det ikke meningen at rotter skal være kjæledyr. Men han her så søt. Kanskje det, men han kommer til å vokse. Han kan ikke tilbringe hele livet i bleselomma di. Men jeg så forferdelig glad i han, Raj. Det helt sant. Jeg tviler ikke på det, frøken Sol, sa Raj og knasket på det ekstra sterke peppermyntedropset. Men hvis du virkelig glad i ham, må du sette ham fri. Titons trailer. Tiden var kommet for å si farvel. Innerst inne visste Sol at det aldri hadde vært noen mulighet for henne å beholde Gustav Berg særlig lenge. Det var 100 grunner til det, men den viktigste var han var en rotte. Barn har ikke rotter som kjæledyr. De har katter og hunder og hamster og hvite mus og kaniner og skilpadder, og rikingen har til og med ponnier, men aldri rotter. Rotter levde i kloakken, ikke på små jenters soverom. Sol trasket mistrøstig ut av butikken til Raj. Kioskmannen kunne nok av og til prøve å selge kundene sine halvspiste sjokolader eller putte halvtygde karameller tilbake i esken, men alle de lokale ungene visste at når det kom til å gi gode råd, så var han den beste. Og det betydde at hun ble nødt til å si farvel til Gustav Berg. Så Sol tok en omvei hjem til høyblokka gjennom parken. Hun tenkte at dette måtte være det perfekte stedet å la Gustav Berg få slippe fri. Det lå alltid igjen noen brødskorper der som han kunne spise etter at folk hadde matet endene. Det var en dam han kunne drikke av, og kanskje til og med ta seg et bad i en gang imellom. Kanskje det var et ekorn eller to han kunne bli venner med, eller i hvert fall komme på hils med. Den lille jenta bar den lille rotta i hendene sine den siste delen av denne turen. Siden det var tidlig på ettermiddagen var parken nesten tom, bortsett fra et par gamle damer som ble fulgt på tur av hundene sine. Gustav Berg snurret halen sin rundt tommelen hennes. Det var nesten som om han ante at noe var i veien og derfor klynget seg fast til de små fingrene hennes så godt han kunne. Selv om Sol trasket av gårde så langsomt hun kunne, nådde hun omsider inn til midten av parken. Hun stoppet et godt stykke unna de bjeffende hundene og hvesende svanene og den gneldrende gartneren. Langsomt bøyde hun seg ned mot bakken og åpnet hånda. Gustav Berg beveget seg ikke. Det var som om han ikke ville skille lag med sin nye venn. Han la seg godt til rette opp i hånda hennes, og Sol fikk helt vondt i hjertet da hun så det. Hun ristet forsiktig på hånda, men dette fikk han bare til å klamre seg bedre fast med hale og tær. Mens hun kjempet mot tårene som presset seg på, løftet hun rotta varsomt opp etter nakkeskinnene og plasserte ham forsiktig ned på gresset. Nok en gang var Gustav Berg helt urørlig. I stedet for å bevege seg, kikket han bare lengtende opp på henne.
Sol bøyde seg ned og kysset ham forsiktig på den lille rosa nesa. «Farvel, lille venn», visket hun. «Jeg kommer til å savne deg.» En tåre dryppet ned fra øynene. Den landet på værhårene til Gustav Berg, og den bitte lille rosa tungen hans stakk ut for å slikke den i seg. Den lille rotta la hodet på skakke, som om han prøvde å forstå henne, og det gjorde bare alt sammen enda vanskeligere for Sol. Det var faktisk så uutholdelig trist å stå og si farvel at hun ganske enkelt ikke orket det lenger. Sol trakk pusten dypt, reiste seg og lovet seg selv at hun ikke skulle snu seg tilbake. Det løftet klarte hun å holde et dusin skritt, og så ble hun nødt til å kaste et stjålent siste blikk mot stedet hun hadde forlatt ham. Men til Sols store overraskelse var Gustav Berg allerede vekk. «Han har nok kommet seg i trygghet inn i buskene», tenkte Sol. Hun gransket gresset rundt omkring. Studerte om det var noe som rørte seg. Men gresset var høyt og han var liten, og bortsett fra å svaie vinden, var det ingen bevegelse i gresset. Sol snudde seg og begynte motvillig å gå hjemover. Hun gikk ut av parken og krysset veien. I et øyeblikk var det ikke en bil å høre, og i denne stillheten syntes Sol at hun hørte et svagt Hun spant rundt, og midt ute i veien fikk hun øye på Gustav Berg. Han hadde fulgt etter henne hele tiden. «Gustav Berg!» ropte hun opprømt. Han ville ikke være fri, han ville være sammen med henne. Hun var så glad. Hun hadde sett for seg alle mulige grusomme scenarier helt fra det øyeblikket hun forlot ham. At Gustav Berg ble slukt av en slem svane, at han løp ut i veien foran en 10-tons trailer. Akkurat i samme øyeblikk kom det noe tordnende bortover mot Gustav Berg, som fremdeles tuslet langsomt av gårde over veien i retning Sol. Det var en 10-tons trailer! Sol ble stående som fastfrosset, mens hun så traileren komme rasende nærmere og nærmere Gustav Berg. Sjåføren ville aldri få øye på en babyrotte midt ute i veien. Og Gustav Berg kom til å bli overkjørt, og det ville ikke bli annet igjen etter ham enn en flekk på asfalten. «Nei!» skrek Sol, men traileren raste videre. Det var ingenting hun kunne gjøre. Gustav Berg kikket opp i retning av traileren, skjønte han hadde problemer og begynte å flakke fram og tilbake ut på veien. Den lille rotta fikk fullstendig panikk, men hvis Sol løp ut på veien, ville hun også bli overkjørt. Det var for sent. Traileren kjørte over ham med et brøl, og Sol la hendene sine over øynene. «Drønn!» Først da hun hørte drønnet fra trailermotoren dø ut i det fjerne, torde Sol å åpne øynene igjen. Hun så etter flekken på veien, men den var ikke der. Det som var der var Gustav Berg! Litt fortumlet kanskje, men i live. De digre hjulene på traileren måtte akkurat ha bommet på ham. Sol kikket til høyre og venstre og forsikret seg om at det ikke kom noen biler, før hun løp ut i veien og plukket ham opp. «Jeg skal aldri gå fra deg igjen, aldri!» sa Sol og holdt ham tett inntil seg. Gustav Berg ga fra seg et kjærlig lite bjørnebærbusken. Naturen finner måter å skape liv på overalt. I et stinkende lite smug som ledet fram til høyblokka der Sol bodde, mellom snacksposer og tomme ølbokser, sto det en stolt liten bjørnebærbusk. Sol elsket bjørnebærene. De var som gratis godteri. Hun var temmelig sikker på at Gustav Berg kom til å like dem også. Hun plukket et stort til seg selv og et lite til sin pelskledde venn. Sol plasserte babyrotta forsiktig ned på betongmuren. Mens Gustav Berg så på, puttet Sol et bjørnebær inn i munnen sin og begynte å tygge entusiastisk på det mens hun lagde fornøyde lyder. Så tok hun det mindre bæret mellom tommel og pekefinger og holdt det fram mot ham. Gustav Berg måtte være sulten, for han reiste seg langsomt opp på bakbeina for å komme det i møte. Sol var henrykt. Rotta tok bjørnebæret mellom forlabbene sine og gnasket grådig vei på det. Det forsvant på noen sekunder. Snart sto han og kikket lengtende opp på Sol for å få et til. Hun plukket et fra busken og holdt det rett over nesa hans. Uten å nøle reiste Gustav Berg seg igjen opp på bakbeina. Sol beveget bæret rundt omkring, og han fulgte etter på bakbeina. Det var som om han danset en liten dans. «For en talentfull liten fyr du er!» sa Sol og ga ham bjørnebæret.
Nok en gang gnasket han det gråde i seg, og Sol strøk ham over nakken. Flink gutt! Inni henne dirret av begeistring. Det gikk han å trene opp Gustav Berg. Og enda bedre, det virket som om han ønsket å bli trent opp. Han hadde skjønt poenget med å stå på to bein enda raskere enn sirupsnipp. Sol plukket masse bjørnebær fra busken, og akkurat som hun hadde gjort med hamsteren, begynte hun å lære Gustav Berg triks. Det var spasertur, hopp, hinking, bølgen, dansen. Snart var busken tom for bær, og Gustav Berg så både stappmett og sliten ut. Sol skjønte det var på tide å slutte. Hun plukket ham opp i favnen og ga ham et kyss på nesa. Du er helt enestående, Gustav Berg. Det skal jeg kalle deg når vi begynner å opptre sammen på scenen. Den enestående Gustav Berg! Sol sprang nedover smuget. Hjertet hennes danset, og det gjorde føttene også. Det var først da Sol nærmet seg høyblokka at skrittene hennes ble tunge. Ikke bare ble hun nødt til å fortelle stemoren sin at hun var blitt utvist, men hun måtte finne på en grunn til at det hadde skjedd også. Hele denne episoden ville gi stemoren hennes et påskudd til å gjøre Sols liv til enda mer av et helvete. Og noe som var en million ganger verre, hun ville ha en grunn til å avlive den lille rotta. Et liv som så vidt hadde begynt. Da Sol nærmet seg den store skakke høyblokka, la hun merke til noe underlig. Birgers burgerbil var parkert rett utenfor den tårnhøye blokka. I løpet av alle årene hun hadde bodd der, helt siden moren hennes døde, hadde hun aldri sett den parkert utenfor der en eneste gang. Den sto alltid parkert utenfor skolen. Hva i all verden gjør den der? Tenkte hun. Selv på langt hold fikk lukta av svidd kjøttet til å vrenge seg i magen hennes. Uansett hvor sulten Sol hadde vært, så hadde hun aldri noen gang kjøpt en burger fra bilen til Birger. Stanken alene var nok til å gi henne lyst til å kaste opp. Og ketchupen var like tvilsom. Da hun gikk forbi bilen, la hun merke til hvor avskyelig skitten den var. Selv møkka var møkkete. Sol strøk pekefingeren over panseret, og en 3 centimeter tykk klyse med gørr ble hengende på den. Kanskje Birger nettopp har flyttet inn i blokka, tenkte hun. Men hun håpet det ikke, for han var skikkelig skummel. Birger var en slik mann som marerittene dine fikk mareritt av. Den lille leiligheten hun bodde i var helt oppe i 37. etasje, og heisen stinka alltid. Du måtte holde pusten i den, og det var ikke så lett i 37 etasjer. Så Sol gikk opp til trappene. Gustav Berg lå trygt i blazerlomma hennes, og for hvert eneste skritt kunne hun kjenne vekten av den bitte lille kroppen hans mot hjertet sitt. Hun pustet tyngre og tyngre jo høyere hun kom opp i bygningen. Det var fullt av alt mulig slags søppel i trappene, fra sigarettsneiper til tomflasker. Det stinket i oppgangen også, men ikke like mye som det gjorde inne i heisen. Og så var det selvfølgelig ikke så innestengt. Som vanlig var Sol helt utslitt og peste som en hund da hun kom opp i 37. etasje. Hun stoppet et øyeblikk utenfor døra og hvilte seg for å få igjen pusten. Så stakk hun nøkkelen inn i dørlåsen. Rektoren herr Grav hadde utvilsomt ringt foreldrene hennes nå og fortalt dem at datteren var utvist. Om noen få sekunder ville Sol garantert utløse stemorens raseri. Et raseri som utvilsomt kom til å være mer rabiat enn alle helvetes hunder. Sol vred nøkkelen stille om og åpnet døra motvillig. Selv om stemoren hennes sjelden gikk ut, var TV-en skrudd av, og Sol kunne ikke høre noen inne i leiligheten. Hun listet seg nedover gangen til soverommet sitt og passet omhyggelig på å unngå de gulvplankene som knirket mest. Hun vred på dørhåndtaket til rommet sitt og gikk inn. En fremmed mann sto inne på soverommet hennes, vendt mot vinduet. Aah! Skrek Sol helt lamslått. Mannen snudde seg. Det var Birger. Det lukter rotte. Det lukter rotte, gispet Birger. Bortsett fra at det ikke var Birger. Eller kanskje det var Birger, men denne fyren hadde i hvert fall tegnet på seg en svært så elendig bart med tusj. Hva i all verden gjør du her? Sa Sol. Og hvorfor har du tegnet på deg en bart? Barten er ekte, kjære, sa Birger. Han hveste tungt mens han snakket. Stemmen matchet ansiktet, og begge deler var som hentet fra en skrekkfilm. Nei, det er den ikke du har tegnet den på.
Nei, det har jeg ikke. Jo, det har du, Birger. Jeg heter ikke Birger, barnet mitt. Jeg tvillingbroren til Birger. Hva heter du da? Birger tenkte seg om et øyeblikk. Birger. Moren din fikk tvillinger, og så kalte hun begge to for Birger? Vi var veldig fattige, så vi hadde ikke råd til hvert vårt navn. Kom deg ut av rommet mitt, din ekle snik! Akkurat da hørte Sol stemoren komme dundrende gjennom gangen. Det får ikke snakke sånn til en hyggelig mann fra skadedyrkontrollen, hvinte hun i det hun vraltet inn i rommet. Han er ikke fra skadedyrkontrollen, han selger burgere, protesterte Sol. Birger sto mellom dem med et hånflir om munnen. Det var umulig å se hvordan øynene han så ut på grunn av de digre solbrillene som var svarte som en brønn med olje. Nei, hva er det de snakker om, dumme jentunge? Han fanger rotter, ropte stemoren til Sol. Ikke sant? Birger nikket stille og gliste så det malplasserte gebisset hans ble blottlagt. Den lille jenta grep stemoren i armen og førte henne bort til vinduet. Se på bilen hans, ropte hun. Fortell meg hva som står skrevet på siden av den. Sølvi kikket ut av det grimete vinduet og ned på bilene som var parkert langt der nede. Birgers skadedyrkontroll. Hva? Sa Sol. Hun tørket vekk noe av møkka på vinduet og kikket ut. Dama hadde rett. Det sto faktisk det på bilen. Hvordan var det mulig? Det så ut som nøyaktig den samme varebilen. Sol kikket bort på Birger. Han gliste enda bredere. Mens hun sto og så på ham, tok han en møkkete liten papirpose opp av lomma og plukket noe ut av den. Sol kunne ha sverget på at det han puttet i munnen rørte på seg. Kunne det ha vært en kakelakk? Var det kakelakker denne fordervede mannen spiste som snacks? Skjønner du, sa Birger. Jeg er rottefanger. Samme for meg, sa Sol. Hun snudde seg mot stemoren. Hva gjør han inne på rommet mitt hvis han er en rottefanger? Forlangte hun å få vite. Bortsett fra at han ikke er det, han er en burgerbilmann. Han er her for han hørte på skolen at du hadde med deg rotte i timen, svarte stemoren. Det er løgn, løy Sol. Hvorfor fikk jeg telefon fra rektoren i dag, da? Hæ? Hæ? Svar meg! Han fortalte alt sammen. Du, ditt avskyelige lille kryp. Jeg vil ikke ha noe bråk, jenter, sa Birger. Bare gi meg den lille kroppen. Han strakk fram den møkkete og knokete hånda si. Det sto et bur på gulvet ved føttene til Birger. Og det så ut som om det var laget av en kurv fra en frityrkoker. Bortsett fra at han ikke brukte den til å stekke chips i, men hadde stappa den full med hundrevis av rotter. Ved første øyeblikk trodde Sol at rottene var døde, for de rørte seg ikke. Da hun så nærmere etter, skjønte hun at de levde, men at de bare var stappa så tett sammen at de knapt kunne bevege seg. Det så ut som om mange av dem ikke fikk puste heller, så trangt var det der inne. Det var et grusomt syn, og Sol fikk bare lyst til å gråte over den sjokkerende brutaliteten. Akkurat da kjente Sol at Gustav Berg beveget seg i brystlomma hennes. Kanskje han kunne lukte frykt? Den lille jenta hevet hånda diskret opp til brystlomma for å skjule bevegelsene. Det raste masse potensielle løgner gjennom hodet hennes, og hun valgte en av dem. Jeg slapp ham fri, sa hun. Rektoren har rett. Jeg hadde med meg en rotte på skolen, men jeg slapp ham fri i parken. Bare spør Raj, det var han som ba meg gjøre det. Du får gå og lete etter rotta i parken, la hun til mens hun måtte holde hånda over blazerlomma for å klare å skjule Gustav Berg, som vred seg som en gal nå. Det fulgte en kort pause. Dødsen stille. Birger hånflirte. Du ljuger, vesla. Det gjør jeg ikke, sa Sol litt for fort. Ikke ljug den hyggelige mannen, buldret Sølvi. Vi kan ikke ha noe nytt møkkete, smittsomt lite kryp løpende rundt i leiligheten her. Jeg ljuger ikke, protesterte Sol. Jeg kan lukte det, sa den usle mannen og sniffet ut i lufta med den usle nesa si. Jeg kan lukte en rotte på flere kilometers hold. Birger snuste mer og hvisket hest. Babyrotter lukter ekstra søtt. Han slikket seg om leppene, og Sol grøsset. Det er ikke noen rotte her, sa Sol. Gi den til meg, sa Birger. Så får hun et kjapt smell med denne toppmoderne gnagerfangeren. Han dro fram en blodig kølle fra baklomma. Det er egentlig helt smertefritt, de kjenner ingenting, så kan kose seg med vennene sine der inne.
Birger sparket til buret med den møkkete støvelhelen sin. Sol var vettskremt, men klarte å ta seg sammen før hun snakket. Du tar nok fullstendig feil, jeg redd. Det ingen rotte her. Hvis den kommer tilbake, vil vi selvfølgelig sende bud på deg umiddelbart. Takk skal du ha. Gi en til meg, nå! Veste den truende mannen. Samtidig stod Sølve og studerte stedatteren, som hun foraktet så intenst, og omsider la hun merke til den merkelige plasseringen av den venstre hånda hennes. «Ditt simple kryp!» ropte dama, samtidig som hun rev hånda til stedatteren vekk. «Det der i blæseren hennes!» «Hold henne for meg, frue!» beordret Birger. «Jeg kan mose rotta gjennom stoffet i blæseren! Da blir det mindre blod på gulvet også!» «Nei!» skrek Sol. Hun prøvde å rive armen sin tilbake fra stemoren, men dama var mye større og sterkere enn stedatteren. Den lille jenta mistet balansen og gikk rett i gulvet. Gustav Berg vred seg ut av lomma hennes og for av gårde over teppet. Skrek stemoren. «Få den vekk fra meg!» «Stol på meg, han kommer ikke til å kjenne noe!» veste Birger, slapp seg ned på hender og knær og dro fram den blodige lille kølla. Nesa hans vred seg og snuste hele tiden mens han jagde rotta rundt i rommet. Han slo etter den med kølla og bommet med bare noen millimeter på Gustav Berg. «Slutt!» skrek Sol. «Du dreper han!» Hun prøvde å fly på mannen, men stemoren hennes holdt henne tilbake i armene. «Kom her, du deilige rotte!» visket Birger mens han gang på gang slo ned i det støvete teppet med kølla. Skyer av gammelt støv og møkk blåste opp som eksplosjoner for hvert eneste slag. Gustav Berg løp hit og dit, prøvde desperat å unngå å bli knust av kølla. Nok et slag kom farene, og det traff så vidt halen til rotta. Pep rotta i smerte og pilte av gårde for å gjemme seg under senga til Sol. Dette virket ikke det minste avskrekkende på Birger. Uten å ta seg solbrillene, la han seg langflatt på magen, ålte seg inn under senga som en slange og slo vilt fra side til side med kølla. Sol klarte å vri seg løs fra stemorens grep og kastet seg over ryggen til mannen så snart han dukket fram fra senga igjen. Den lille jenta hadde aldri slått noen før, men nå hadde hun hoppet opp på ham som en cowboy på en rodeo-okse og hamret løs på skulderen hans med alle sine krefter. Etter bare noen få sekunder røsket stemoren til Sol henne løs etter håret og presset henne opp mot veggen. Birger forsvant inn under senga igjen. «Nei, Sol! Du oppfører deg som et dyr, hører du? Som et dyr!» skrek dama. Sol hadde aldri sett stemoren sin så ukontrollert rasende. Litt dempet på grunn av senga kunne Sol høre slag etter slag av kølla mot teppet. Tårene strirant nedover ansiktet til den lille jenta. Hun kunne ikke tro at hennes elskede lille venn skulle møte en så voldelig skjebne. Dunk! Og så ble det stille. Birger ålte seg ut fra senga og satte seg utslitt opp på gulvet. I den ene hånda holdt han den blodige kølla. Mellom to fingre på den andre hånda holdt han en livløs Gustav Berg, dinglende fra halen, og han annonserte triumferende. Fiken! Pulverisering. Potetgull med rekecocktailsmak, tilbød Sølvi mannen. Det kunne smakt, svarte Birger. Bare én. Unnskyld. Så hva skjer med alle disse rottene nå, sa Sølvi med den mest snobbete stemmen hun kunne prestere, mens hun fulgte Birger ut. Sol satt på senga si og gråt. Stemoren var så forferdet over oppførselen til Sol at hun hadde låst henne inne på rommet. Uansett hvor mye Sol hadde røsket i håndtak og hamret på døra, ville den ikke rikke seg. Den lille jenta var fullstendig knust. Det var ikke noe annet å gjøre enn å gråte, og lytte til stemoren som fulgte den avskyelige mannen ut. «Vel, som jeg pleier å si til alle barna», sa Birger i en tone som var ment å virke beroligende, men som faktisk hørtes for uroligende ut. «Alle sammen skal på et spesielt hotell for rotter.» Sølvi lo. «Og dem tror jeg?» «Ja, de små dustene tror at krypene får boltre seg ute i solskinnet før de slapper av i spaen og får massasje og hudpleie og alt mulig.» «Men egentlig, hva skjer da?» visket Sølvi. «Jeg pulveriserer dem i min spesielle pulveriseringsmaskin.»
Sølvi slapp fra seg en gurglende latter. Gjør det vondt? Veldig. Bra, tråkker du på dem? Nei. Jeg ville først ha tråkket på dem og så pulverisert dem. Da får dem lide dobbelt så mye. Det skal jeg gjøre med prøve, fru. Ah, du, bare kall meg Sølvi. Et potetgull til? Ja, gjerne. Bare ett? Sorry. Så delikat smak på dem, mumlet Birger. Akkurat som ekte rekekoktail. Skjønner ikke hvordan de får det til. Så du har smakt en ordentlig rekekoktail? Nei, svarte dama. Men jeg trenger jo ikke det. Det smaker akkurat det samme som potetgullet. Selvfølgelig. Men frue, om du tillater at jeg sier det, du er en ekstremt vakker kvinne. Det vil være en ære å invitere deg på middag i kveld. Ah, du rampete mann, flørtet stemoren til Sol. Da kunne du få smake en av mine spesialburgere. Ja, gjerne. Den avskyelige dama avsluttet med en kvalmende småpikelatter. Sol kunne ikke fatte at stemoren hennes faktisk flørtet så åpenlyst med denne fullstendig motbydelige typen. Bare du, jeg og så mange burgere vi orker å stappe i oss, fantaserte Birger. Så romantisk, hvisket Sølvi. Da ses vi, min prinsesse. Sol hørte så vidt døra bli lukket, før stemoren kom tordnende gjennom gangen mot stedatterens rom. Hun åpnet døra. Nå har du skikkelig problemer, unge dame, sa Sølvi. Hun måtte ha kysset Birger farvel, for hun hadde fått en svart tusjbart på overleppa. Det bryr jeg meg ikke noe om, sa Sol. Det eneste jeg bryr meg om er Gustav Berg. Jeg må finne han. Hvem er Gustav Berg? Det er rotta. Hvorfor kaller du en rotte for det? Spurte dama forbløffet. Det er en lang historie. Det er i hvert fall et helt idiotisk navn på en rotte. Hva ville du ha kalt ham? Sølvi tenkte seg grundig om. Ja, sa Sol. Jeg tenker! Det fulgte en lang stillhet, da det så ut som om Sølvi virkelig konsentrerte seg skikkelig hardt. Omsider, sa hun. Rotta! Skikkelig uoriginalt, mumlet Sol. Det gjorde stemoren hennes enda mer rasende. Du er ond! Vet du det, unge dame? Ond! Jeg har faktisk lyst til å kaste deg ut på gata! Hvordan kunne du finne på å slå den herlige mannen? Herlig? Mannen er en rottemorder? Nei, nei, nei. Alle sammen blir sendt til et hotell for rotte, der de får spa-behandling og... Det tror du jeg er dum, eller? Han dreper dem. Men han tråkker ikke på dem. De blir bare pulverisert. Litt dumt, egentlig. Det er avskyelig. Hvem bryr seg? Ei rotte mindre. Nei. Jeg må redde min lille Gustav Berg, jeg må! Sol reiste seg og gikk mot døra. Stemoren hennes dyttet henne kontant tilbake og ned på senga med sin temmelig overveldende vekt. Du skal ingen steder, sa dama. Du har husarrest, hørre! A-R-E-S-T! Husarrest! Det er to R-er i arrest, sa Sol. Det er vel ikke! Sølvi var skikkelig sint nå. Du blir her til jeg sier fra, så kan du sitte her og tenke på hva du har gjort, og råtne. Bare vent til pappa kommer hjem. Og hva skal han gjøre, den udugelige dassen? Det svei i øynene til Sol. Det var nok tøffe tider for pappa, men han var fremdeles faren hennes. Du våger ikke å snakke om ham på den måten? Det eneste jeg får ut av ham er trygdepenger og et tak over huet. Jeg skal fortelle at du sa det. Han vet allerede, jeg sier det til hver kveld. Snøftet den grusomme dama og lo rått. «Han elsker meg! Han vil ikke la deg behandle meg sånn som dette!» protesterte Sol. «Hvis han elsker deg så mye, offer tilbringer han hele livet på puben da!» Sol ble stille. Hun hadde ikke noe svar på det. Ordene knuste hjertet hennes i en million små biter. «Hæ!» ropte dama, og så smalt hun igjen døra og låste den bak seg. Sol fortet seg bort til vinduet og kikket ned på veien. Hun hadde temmelig god utsikt oppe fra 37. etasje i den skrøpelige høyblokka.
Hun så Birger rasa går i varevogna si. Han var ikke noe særlig dyktig sjåfør. Hun så han rive med seg et par speil fra andre biler og nesten kjøre ned en gammel dame før han forsvant i det fjerne. Utenfor var himmelen blitt mørk, men tusenvis av gatelys rundt omkring i hele byen lyste opp verden der ute. De sørget også for at rommet hennes lå badet i en stygg oransje glød som var umulig å skru av. Langt på natt kom pappa omsider hjem fra puben. Så fulgte den vanlige skrikingen mellom ham og Sølvi og dører som smalt. Pappa kom aldri inn på soverommet for å se til Sol. Sannsynligvis hadde han sovnet på sofaen før han kom så langt. Natta kom og gikk uten at Sol fikk sove. Tankene surret vilt rundt i hodet, og det verket i hjertet hennes. Om morgenen hørte hun faren gå ut, sikkert for å vente på at puben skulle åpne og stemoren skrudde på TV. Sol hamret og hamret på døra, men stemoren ville ikke slippe henne ut. «Jeg er fanget», tenkte Sol. Hun la seg ned på senga, desperat, tørst, sulten, og hun måtte så forferdelig tisse. «Hva gjør fanger?» sa hun til seg selv. «De prøver å rømme.» Den store flukten. Gustav Berg var i forferdelig fare. Sol måtte redde ham, fort. Hun visste at Birger parkerte den møkkete burgerbilen sin utenfor skolen hver dag, så hvis hun bare klarte å bryte seg ut av rommet sitt, kunne hun følge etter ham derfra. Da ville hun finne ut hvor han holdt rottene fanget før de ble pulverisert. Sol grublet over forskjellige måter å rømme på. 1. Hun kunne binde alt sengetøyet sitt sammen til en lang remse og prøve å fire seg ned i sikkerhet. Men siden hun bodde i 37. etasje, trodde hun ikke sengetøyet ville rekke lenger enn til 24. etasje. Sjanse for å dø? Stor. 2. Det var også en mulighet med fuglemann-varianten. Hun kunne bygge et slags glidefly av kleshengere og truser og fly ned i sikkerhet. Sjanse for å dø? Stor. Og enda viktigere, Sol hadde ikke nok rene truser. 3. Grave. Å grave tunneller hadde alltid vært en favorittmetode når krigsfanger skulle flykte. Sjanse for å dø? Liten. Problemet med nummer 3 var at under rommet til Sol lå leiligheten til en sytete gammel dame som, til tross for at hun hadde noen forferdelig gneldrende bikkjer selv, alltid klaget og jamret seg over alt støyen ovenfra. Hun ville umiddelbart ha levert Sol tilbake til stemoren. «Men jeg kan jo alltid grave en sidelengstunnel», tenkte Sol. Hun tok ned plakaten med det nyeste boybandet og kakket forsiktig på veggen med neglene sine. Hun kunne høre ekkoet av kakkingen inne i naboleiligheten, og det betydde at veggene måtte være temmelig tynne. Opp gjennom årene hadde hun jo hørt en masse roping og skriking fra naboen, men det hadde alltid vært for utydelig til å skjønne hva slags folk som bodde der, annet enn at det var en jente og foreldrene hennes. Men uansett hvem det var, så virket det i hvert fall som om de hadde like elendig liv som Sol, minst. Planen var enkel. Hun kunne henge opp plakaten igjen når som helst for å skjule det som foregikk. Alt hun trengte var noe å grave seg gjennom veggen med. Noe skarpt av metall. En nøkkel, tenkte hun og løp opprømt mot døra. Til hun plutselig husket at nøkkelen sto på den andre siden. Det var jo selve grunnen til at hun var nødt til å rømme. Dust, sa hun til seg selv. Sol rotet gjennom sine få eiendeler, men både linjalen, kammen, pennen og kleshengerne hennes var laget av plast. Og ting som var laget av plast ville brekke umiddelbart hvis hun prøvde å grave hull i en vegg med det. Sol fikk et glimt av seg selv i speilet, og skjønte at løsningen var nærmere enn hun hadde trodd. Reguleringen, den fordømte innretningen, kunne omsider brukes til noe. Til noe annet enn å rette opp tennene hennes, selvfølgelig. Jeg er nødt til å si det for ikke å bli saksøkt av en eller annen reguleringstannlege, selv om ingen av dem er annet enn blodtørstige torturister. Sol dro den ut med fingrene og fortet seg bort til veggen. Hun stoppet ikke engang for å tørke vekk spyttet på reguleringen før hun begynte å skrape på veggen. Ikke rart den var vond å ha i munnen. Skrapte opp tannkjøttet hennes og festet seg til ulljakka til Raj. Den var laget av skarpt metall. Murpussen begynte snart å smuldre opp, og bitene falt ned på gulvet. Sol skrapte seg raskt gjennom pussen og nådde fram til mursteinene innenfor. Reguleringen var helt seig av maling og murpuss og støv fra veggen. Plutselig hørte Sol nøkkelen i døra til rommet sitt, så hun måtte forte seg og feste plakaten tilbake på veggen.
I siste liten husket hun å stappe reguleringen inn i munnen igjen, men rakk ikke å tørke av den først. Sølvi så mistenksomt på stedatteren sin. Det så ut som hun skjønte at Sol hadde et eller annet fore, men ikke visste hva det var. Ikke ennå. Vil du ha noe mat? Jeg må vel mate deg, sa den sjofle dama. Dæver og sult dukker barnevernet opp, og dem er som et jævla utslett. De små stirrende øynene til Sølvi gransket rommet. Et eller annet var annerledes. Hun klarte bare ikke å sette den feite fingeren sin på hva det var. Sol ristet på hodet. Hun torde ikke snakke med munnen full av murpuss. Hun var egentlig skrubbsulten, men var nødt til å fortsette med fluktplanen sin og ville ikke bli forstyrret. «Trenger å bruke dassen», sa den store dama. Sol fulgte stemorens blikk mens det gransket rommet. Den lille jenta trodde hun skulle kveles. Murpuss og støv hadde begynt å sive nedover i halsen hennes, og hun holdt nesten på å tisse på seg, var nødt til å stå med beina i kryss. Men hvis hun gikk på do og stemoren undersøkte rommet, ville hun kanskje finne den påbegynte tunnelen? Har du på deg reguleringa? Sol nikket ivrig og prøvde å ta til et smil med lukket munn. Få se, insisterte stemoren. Langsomt åpnet Sol munnen så vidt, nok til å vise litt metall. Jeg kan ikke se gap! Motvillig åpnet jenta munnen og blottla den møkkete reguleringen. Dama bøyde seg ned og glante. Du må pusse tenna, dem er ekle! Du har jagget et vemmelig lite vesen. Sol lukket munnen og nikket samtykkende. Sølvi kastet et siste blikk på stedatteren sin, ristet på hodet i avsky og snudde seg for å gå. Sol smilte. Hun hadde kommet seg unna, denne gangen. Hun ventet til hun hørte nøkkelen bli vridd om i døra, og så snudde hun seg mot veggen. Boyband-plakaten hennes hang opp ned. Hun ba en stille bønn om at han lille med håret bakfram aldri kom til å få vite at hun hadde hengt plakaten med ham opp ned. Han var Sols favoritt, og de skulle gifte seg. Han visste bare ikke om det ennå. Men det aller viktigste var likevel. Takk alle gode makter for at stemoren hennes ikke hadde lagt merke til at plakaten var feil vei. Sol spyttet ut reguleringen, tørket den ørkentørre tungen sin på ermet og begynte å fjerne litt av støvet. Så begynte hun å arbeide igjen. Hele kvelden holdt hun på med å skrape og skrape i veggen, til hun omsider kom gjennom. Reguleringen hennes var blitt en forvridd klump med ståltråd, og hun kastet den fra seg. Sol var så glad for nesten å være i mål at hun lot fingrene ta over. Hun klorte i vei for å gjøre hullet større, og fjernet stadig flere biter av murpuss så fort hun bare kunne. Sol tørket øynene og kikket gjennom hullet. Hun hadde ingen anelse om hva som kunne befinne seg på den andre siden. Hun stirret spent inn og skjønte snart at det første hun kunne skimte der inne var et ansikt. Et ansikt hun kjente igjen. Det var Tina Trott. Dragkamp. Sol hadde selvfølgelig alltid visst at Bølla bodde i samme høyblokka som henne. Gjengen hennes okkuperte alltid lekeparken. I tillegg spytta Tina hver dag ned i hodet på Sol fra trappehuset, men likevel hadde ikke Sol ant at den forferdelige jenta bodde så nær. Plutselig fikk Sol en tanke som gjorde henne forvirret. Dette betydde at det var familien til Tina som skrek til hverandre og smalt enda mer med dørene enn Sols egen familie. Det var Tina som ble skreket til av faren sin, og det var henne Sol hadde syntes synd på når hun prøvde å sove om natta. Sol ristet på hodet for å prøve å kvitte seg med en merkelig ny følelse av faktisk å synes synd på Tina Trott. Så minnet hun seg selv på en annen følelse. Guggklyse i ansiktet. Og medfølelsen gikk over. Det var morgen nå. Sol hadde skrapt og klort hele natta. På den andre siden av hullet var det store, stygge ansiktet til Tina, og hun snorka. Hun lå på senga si, og den var plassert på det samme stedet, nøyaktig som et speilbilde som senga på rommet til Sol. Ellers fantes det ingenting på rommet til Tina. Det så mer ut som en fengselscelle enn et jenterom. Tina lå pakket inn i en møkkete dyne. Til å være en ung jente snorket hun som en kamel, høyt og dypt, og leppene hennes dirret når hun pustet ut. Hvis du noen gang har lurt på hvordan en snorkende kamel høres ut, så er det omtrent slik. Det var vanlig skoledag i dag,
og Tina burde sittet i klasserommet allerede, men Sol visste at hun stort sett pleide å skulke, og når hun ikke gjorde det, kom og gikk hun som det passet henne. Her sto altså Sol, ansikt til ansikt med sin verste fiende. Likevel var det ingen vei tilbake. Inne på rommet til Sol var alt dekket av et tykt lag støv som et resultat av utgravingen. Så snart stemoren åpnet døra for å se inn til henne, var det slutt på leken, og hun ville aldri få se Gustav Berg igjen. Men akkurat nå var altså det store, stygge ansiktet til Tina rett på den andre siden av hullet. Sol kikket ned på de overraskende, kraftige nesehårene til Bølla og lurte på hva i all verden hun skulle gjøre nå. Plutselig kom Sol på en plan. Hvis hun bare klarte å gripe tak i ett hjørne av dyna til Tina, kunne hun røske hardt til, dra den inn gjennom hullet, og så når Tina rullet ned på gulvet, kunne Sol krabbe inn gjennom hullet, hoppe over henne og spurte ut gjennom Tinas leilighet og ut i sikkerhet. Hun skjønte at hun dermed sannsynligvis burde justere farligheten for graveplanen til stor. Og akkurat da hørte hun skrittene til stemoren dundrende mot rommet hennes ut i gangen. Sol måtte handle, og hun måtte handle kjapt. Hun stakk hånda inn gjennom hullet, trakk pusten dypt og røska til så hardt hun kunne i dyna, som var ganske fettet å ta i. Det var som om den aldri hadde blitt vasket. Røskingen var hard nok til at Tina rullet ned på gulvet. Dunk, dunk, dunk. Akkurat idet Sol hørte nøkkelen ble vridd om i døra, klatret hun inn gjennom hullet. Hun lignet ikke mye på en rotte. Ikke hadde hun værhår, og selv om hun var en usedvanlig liten jente, hadde hun undervurdert sin egen størrelse. Da kroppen hennes var halvveis gjennom hullet, ble hun sittende bom fast. Hun prøvde å vrikke seg lenger inn, men klarte ikke å bevege seg en centimeter. Tina hadde selvfølgelig våknet nå, og det ville være en underdrivelse å si at hun ikke så ut til å være i godt humør. Hun var sintere enn en stor hvithai som var blitt kalt noe veldig lite pent. Bølla kom seg langsomt på beina, så på Sol og begynte å dra hardt i armene til den lille jenta. Utvilsomt fordi hun gjerne ville ha hele kroppen til Sol inn på rommet sitt for å kunne gi henne mest mulig grundig bank. «Jeg skal jagge ta deg, din lille mus!» brummet hun. «Åh, god morgen, Tina!» sa Sol i et tonefall som oppfordret til en ikke-voldelig respons på den uvanlige situasjonen. Samtidig hadde Sølvi utvilsomt hørt alt rabaldret, stormet inn på soverommet til Sol og grepet tak i beina hennes. Den frastøtende dama dro så hardt hun kunne i dem. «Kom tilbake! Bare vent, jeg får tak i deg!» skrek den digre dama. «God morgen, stemor!» ropte Sol over skulderen. Heller ikke denne gangen klarte det muntre tonefallet å virke beroligende på dama som nå sto og dro henne etter anklene. Snart begynte Sol å vingle fram og tilbake i hullet. «Åh!» ropte hun da hun ble dratt den ene veien. «Åh!» ropte hun da hun ble dratt den andre. Snart lød det som om hun sang en temmelig monoton popsang. «Åh! Åh! Åh! Tilbake, fram, tilbake, fram! Snart begynte veggene å gå i oppløsning rundt henne mens hun ble dratt frem og tilbake. Tina var sterk, men stemoren til Sol hadde vekta på sin side. Det var en overraskende jevn dragkamp, og dermed så det ut til at den aldri kom til å ta slutt heller. Begge dro så hardt at den skrikende Sol klarte å komme på en positiv bivirkning av situasjonen. Uansett hvem som vant, så ville hun i hvert fall ha blitt en god del lengre innen de var ferdige. Hun følte seg som en ekstra diger smellbongbong, og akkurat som en smellbongbong var hun sikker på at hun snart kom til å eksplodere. Større og større flak av murpuss hadde nå begynt å ramle ned fra veggen og treffe hodet hennes. «Aah!» ropte Sol. En diger sprekk kom til syne i veggen. Plutselig kjente Sol at hele veggen ga etter, og så smalt den ned i gulvet i en snøstorm av støv. Støyen var helt overveldende, og snart var absolutt alt rundt Sol helt hvitt. Glovarm rumpe. Det føltes som om det nettopp hadde vært jordskjelv, men armen og beina til Sol var i hvert fall fri. Et eller annet sted inne i støvskyen, i sitt nettopp utvidede soverom, kunne hun høre Tina og stemoren hoste.
Sol skjønte at nå hadde hun bare brøkdelen av et sekund på seg til å stikke av, så hun stormet av gårde. Hun så ingenting, og brukte hendene til å lete desperat etter håndtaket. Sol fikk opp døra og kastet seg ut i gangen. Hun var fullstendig desorientert etter støveksplosjonen, og først nå skjønte hun at det var Tinas leilighet hun var på vei gjennom. Den var enda mer luguber enn Sols. Det var ingen møbler eller tepper å snakke om. Tapetet flasset av på veggene, og det var en fuktig stank overalt. Det var som om de levde som husokkupanter i sin egen leilighet. Men dette var ikke tiden for å planlegge opppussing, selv ikke en slik som tar 15 minutter på TV, og Sol fant kjapt fram til inngangsdøra. Det lille hjertet hennes hamret raskere enn noen gang, mens hun desperat prøvde å låse opp døra. Hendene skalv, og hun klarte ikke å få åpnet slåen. Ut av støvskyen bak henne kom det plutselig to uformelige spøkelsesaktige skikkelser ramlende mot henne, digre og truende, helt hvite med åpne, skrikende munner og vidåpne, rasende og røde øyne. Det var som tatt rett ut av en skrekkfilm. Aaaaaah! Skrek Sol. Da skjønte hun at det var Tina og stemoren hennes, begge dekket i hvit murpuss fra topp til tå. Aaaaaah! Skrek Sol. Kom hit! Ropte Sølvi. Jeg skal ta deg! Brølte Tina. Hendene til Sol skalv enda mer, men hun klarte så vidt å få opp døra i tide. I det Sol smatt ut, grep fire lubne hender dekket av hvitt støv tak i klærne hennes og rev stoffstrimler av blazeren hennes. Men på en eller annen måte klarte Sol å komme seg unna, hun smalt igjen døra bak seg. Da hun løp nedover oppgangen, skjønte hun at begge utgangene fra den digre skeive høyblokka, både trappene og heisen, ville føre til at hun ble tatt. Så kom hun på at det var et stillas utenpå den ene siden av høyblokka. Hun tenkte det kanskje kunne være en mulighet til å komme seg ned den veien, og stormet av gårde. Hun åpnet et vindu og krabbet ut på stillaset, før hun lukket vinduet igjen bak seg. En hissig vind fikk de tynne plankene under henne til å skjelve. Hun så nedover. 37 etasjer! Selv bussene nede på gata så knøttsmå ut, som leketøy. Tankene raste rundt i hodet til Sol. Dette begynte å virke som en veldig dårlig idé. Men bak henne kunne hun se de rasende ansiktene til Tina og Sølvi bli presset mot glasset mens de hamret løs på vinduet. Uten å tenke seg om, begynte Sol å løpe bortover stillaset langs utsiden av bygningen, mens stemoren hennes og Tina slåss om å komme seg først ut dit for å jage etter henne. I enden av den spinkle gangbroen var det festet et digert plastrør som strakk seg helt ned alle 37 etasjene og opp i en søppelkonteiner. Sol syntes den lignet på en vanskelige, selv om den ble brukt til å frakte alt mulig skrot og søppel trygt fra oppussingsarbeidet her oppe og ned på bakken. Det var akkurat stort nok til en liten jente. Sol snudde seg og så at Tina og stemor nå bare var noen få skritt fra henne. Hun trakk pusten dypt og stupte inn i røret. Med rød plast på alle kanter raste hun ned gjennom røret, skrikende og mye raskere enn hun kunne ha forestilt seg. Nedover, nedover, nedover. Ville det aldri ta slutt? Hun virvlet av gårde raskere og raskere etter hvert som hun nærmet seg bakken. Den lille jenta hadde aldri sklidd på noen vanskelige, og i et kort øyeblikk var det morsomt å rutsje så fort nedover på rumpa. Men siden det ikke var noe vann der, ble hun varmere og varmere i rumpa ettersom den skrapte mot plasten hele veien nedover. Og så plutselig, uten noe forvarsel, var turen over, og den lille jenta fløy ut av røret og opp i konteineren. Heldigvis var det en gammel madrass der som noen hadde kastet fra seg ulovlig, og den dempet fallet. Den glovarme rumpa hennes begynte å kjøle seg ned, og Sol kikket opp mot toppen av stillaset. Hun kunne se sin forvokste stemor som satt fast i røråpningen, mens Tina intenst prøvde å dytte henne nedover ved å legge all sin vekt på damas digre rumpe. Men uansett hvor mye hun presset, kroppen til Sølvi fikk bare ikke plass. Sol kunne ikke annet enn å smile. Selv var hun i trygghet, akkurat nå i hvert fall. Men hun visste at en hun elsket var i forferdelig fare. Hvis hun ikke fant Gustav Berg kjapt, ville han bli pulverisert. Gratis spytt. Det var først da hun så sitt eget speilbilde i et butikkvindu at det gikk opp for Sol at hun, i likhet med Tina og Sølvi, også var dekket av murstøv fra topp til tå. Hun hadde lurt på hvorfor alle hun passerte stirret så rart på henne, og hvorfor småbarn i trillevogner begynte å gråte når de så henne, og de gravide mødrene deres kjapt styrte unna når de nærmet seg Sol.
Hun tørket bort støvet fra den lille plastklokka si, og så at det snart var storefri. Da ville Birgers burgerbil, som alltid stod parkert utenfor skolegården, og han ville stå inne i den og steke de helsefarlige burgerne sine. Støvet hadde kommet langt ned i halsen på henne, og Sol hadde desperat behov for noe å drikke, så hun bestemte seg for en kjapp rastepause. Kling! «Ah, frøken Sol!» utbrød Raj. «Er det Halloween allerede?» «Nei», mumlet Sol. «Det er karnevalsdag på skolen i dag. Alle kan kle seg ut som det de vil.» Raj studerte den lille støvete jenta. «Unnskyld at jeg spør, men hva er det du forestiller?» «Støvjenta.» «Støvjenta?» «Ja, støvjenta. Hun er superhelt, ikke sant?» «Jeg har aldri hørt om henne.» «Hun er veldig populær.» «Støvjenta, he? Og hva er hennes superkrefter da?» spurte Raj. Han var oppriktig nysgjerrig. «Hun er veldig god til å tørke støv.» svarte Sol, som nå begynte å bli ganske desperat etter å avslutte denne praten. «Ja vel, jeg skal holde øynene oppe for henne.» «Jeg tror de skal lage en støvjenta-film til neste år.» «Den kommer nok til å bli en suksess», svarte Raj, åpenbart ikke 100% overbevist. «Folk elsker å se andre tørke støv, det gjør i hvert fall jeg.» «Kunne du være så snill å gi meg noe å drikke, Raj?» «Selvfølgelig, frøken Sol. Ta det du har lyst på. Jeg har noen vannflasker der borte.» «Det holder med vann fra springen, takk.» «Nei, jeg insisterer. Ta en flaske fra kjøleren.» «Tusen takk skal du ha.» «Gleden er på min side», smilte Raj. Sol gikk fra disken og valgte en liten flaske med vann. Hun tømte mesteparten av den, og så vasket hun ansiktet sitt med resten. Hun følte seg umiddelbart mye bedre. «Takk skal du ha, Raj. Du er så snill mot meg.» «Du er en veldig spesiell liten jente, frøken Sol. Og ikke bare fordi du er en rødtopp. Kan du gi meg tomflasken, er du snill, frøken Sol?» Det støvet av Sol da hun gikk gjennom den lille butikken og ga flasken tilbake til Raj. Han forsvant inn mellom de fargerike plastgardinene til bakrommet. Sol hørte at en kran ble skrudd opp, vann som rant, og noen sekunder senere kom han ut og ga flasken tilbake til henne. «Hvis du bare kunne sette den tilbake i kjøleren», sa han med et smil. «Men den er dekket av støv og har mitt spytt rundt hele åpningen.» «Og det er det som er så fint med systemet mitt, lille venn. Spytt koster ingenting ekstra», sa Raj triumferende. Sol så på kioskmannen, og så plasserte hun flasken lydig tilbake der hun hadde tatt den fra. «Ha det bra, Raj.» «Ha det bra, ståvjenta, og lykke til!» Kling! Nå følte Sol seg faktisk bittelitt som hun var en superhelt, selv om det bare var en som hadde støvtørking som sin spesielle egenskap. Men som alle superhelter var også hun ute etter å bekjempe ondskap. Hun fortet seg nedover gata med en støvsky etter seg og fikk snart øye på bilen til Birger. Den sto parkert der den pleide, rett utenfor skolegården, og det var en lang kø av ivrige barn som sto i kø. Hun nærmet seg den fra andre siden av veien og la merke til at bilen på denne siden hadde et påmalt skilt med «Birgers skadedyrkontroll». «Det var merkelig», tenkte hun. Sol gjemte seg bak det skamferte og uleselige skoleskiltet og ventet på at det skulle ringe inn når storefri var over. Hun kunne ikke risikere å bli sett på skolen nå som hun var utvist i flere uker. Det kunne føre til utvisning for alltid. «Pring!» Endelig ringte det inn, og Birger serverte sin siste kunde, sprutet den snodige mørke ketchupen over den absolutt totalt uappetittlige burgeren. Sol fortet seg over veien og gjemte seg bak bilen på den siden som vendte inn mot fortauet. Da hun kikket opp, så hun det påmalte skiltet der det sto «Birgers burgere». «Dette er helt merkelig», hvisket Sol til seg selv. På den ene siden av bilen sto det «Birgers burgere», og på den andre siden «Birgers skadedyrkontroll». Sol stirret på bilen. Den ekle og skumle mannen brukte faktisk den samme bilen til å fange rotter som han brukte til å steke burgere i. Sol var ingen ekspert, men hun var temmelig sikker på at mattilsynet ikke ville være så begeistret for dette. Det ville i hvert fall føre til minst ett rasende brev. Bilens motor startet, og Sol løp inn bak den, åpnet døra stille og hoppet inn. Hun lukket den så stille hun kunne, og la seg ned på det kalde metallgulvet. Motoren var i gang nå, og bilen kjørte av gårde, med Sol gjemt i lasterommet. Pulveriseringsmaskinen.
Nede på gulvet fikk Sol øye på noen digre poser med råtne burgere. Det kom larver krypende ut av dem. Hun måtte legge hånda over munnen for hun var redd for å skrike, eller kaste opp, eller begge deler. Bilen raste gjennom byen. Hun kunne høre at den skrapte bort til andre biler, og hun hørte tuting fra biler da Birger raste av gårde på rødt lys. Sol løftet hodet opp til det lille vinduet, og kikket forskrekket ut på hvordan de etterlot kaos og blodbad langs veien de kjørte, for ikke å glemme en god del brukne speil. Birger kjørte så uforsiktig at hun var redd for at han kom til å drepe dem begge. Varebilen raste så fort av gårde at de snart var ute av byen og inne i et digert, øde og forlatt industriområde. Enorme tomme lagerbygninger som holdt på å falle sammen, skygget for himmelen, og til slutt stoppet de foran en bygning som så ekstra skrøpelig ut. Sol så opp fra det fettete vinduet. Denne lagerbygningen var like stor som en flyhangar. Sol trakk pusten dypt, før alt ble mørkt da Birger kjørte bilen inn i bygningen. Så snart han stoppet, klatret hun ut og gjemte seg innunder bilen. Hun prøvde å puste så stille hun kunne, mens hun så seg omkring i det gigantiske rommet. Det var digre stabler med det ene buret oppå det andre, alle sammen fulle av rotter. Det så ut som om det måtte være tusenvis av dem her inne, og alle sammen ventet på å bli pulverisert. Ved siden av burene sto en diger tank full av kakerlakker, og på skiltet på den sto det ganske enkelt «Ketchup». «Jeg er så glad jeg aldri spiste en eneste av Birgers burgere», tenkte Sol. Likevel følte hun seg skikkelig kvalm. Midt ute på gulvet av det digre rommet var det en møkkete gammel gardintrapp som ledet opp til en svær maskin. «Det må være pulveriseringsmaskinen hans», tenkte Sol. Den var gammel og rusten og så ut som den var laget av løse deler fra biler, gamle kjøleskap og mikrobølgeovner. Det hele ble holdt sammen med en klissete teip. Mens Sol fulgte med fra undersiden av bilen, gikk Birger mot maskinen. Den største delen av innretningen var en enorm trakt med et samlebånd som gikk på undersiden av den. En kjempestor trekjevle svevde over båndet. Videre sto det metallstativer på rad og rekke. De var sikkert fra gamle miksmastere. På enden av stativene var det festet biter av metallrør som så ut til å være oppkappede gamle avløpsrør, eller kanskje noen digre eksosrør. Om lyden av de pipende rottene hadde vært øredøvende, så var det ingenting mot støyen fra maskinen. Så snart Birger hadde kommet bort til maskinen, skrudde han den på med en spak, som faktisk var en arm fra en utstillingsdokke, og den kvernende metalllyden druknet snart pipingen. Hele maskinen skranglet som om den var i ferd med å falle fra hverandre. Sol fortsatte å spionere på Birger, der han trasket bort til et bur fylt av rotter. Han bøyde seg ned og plukket opp buret. Det måtte være minst 100 rotter der inne. Kunne Gustav Berg være en av dem? Og så beveget han seg bort til gardintrappen, rolig og forsiktig på grunn av tyngden på buret. Han klatret langsomt, men sikkert opp stigen, ett trinn av gangen. På toppen tok han en liten pause, vaklet så vidt litt før han smilte et kvalmende smil. Sol ville skrike for å stoppe ham, men torde ikke avsløre at hun var der. Så hevet Birger buret over hodet og helte alle rottene ned i maskinen. De flagret gjennom lufta og ned i en sikker død. En liten rotte, ikke mye større enn Gustav Berg, klamret seg fast i buret for harde livet. Med en vemmelig latter rev den onde mannen de små klørne løs fra buret, og den falt ned og rett inn i maskinen. Så lød en avskyelig knasende lyd. Det var faktisk sant at han pulveriserte dem. Ut av bunnen på maskinen kom det tytende noe som minnet om en klissete kjøttdeig. Denne deien ble rullet flat av trekjevla, før armene hakket ned mot samlebåndet og stemplet ut kjøttdeien i runde farsekaker. Disse kakene ble fraktet videre på båndet til de omsider falt ned i en møkkete pappeske. Nå ville Sol virkelig kaste opp. Birgers forferdelige hemmelighet var avslørt. Skjønner du hva denne hemmeligheten er, kjære lytter? Jeg håper du gjør det. Tittelen på denne boka er jo et ganske godt hint om det. Ja, han lagde burgere av rotter. Kanskje du har spist en selv, kjære lytter, uten å være klar over det? Nei! Skrek Sol. Den lille jenta klarte ikke å holde seg lenger, men katastrofalt nok hadde hun dermed også avslørt seg. Barneburger.
Ha, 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 sa Birger, men han lo ikke. Han kom trampende kjapt over gulvet, med den snusende nesa rett mot Sol. Nå var Sol temmelig sikker på at hun, i likhet med rottene, var i livsfare. Kom ut, lille jente, ropte mannen. Jeg kunne lukte deg da du lå bak i bilen. Jeg har ekstremt god luktesans, for rotter, og også for barn. Sol rullet ut fra plassen hun hadde ligget under bilen, og løp mot døra til lagerbygningen, selv om hun med en gang kunne se at den var lukket og låst. Birger måtte ha låst den etter at han kjørte inn. Den ondskapsfulle mannen kom sakte gående bak henne. At Birger ikke gadd å løpe gjorde han bare enda mer skremmende. Han visste at hun var fanget. Sol vendte blikket mot alle burene med rotter. Det måtte være tusenvis av de stakkars små vesene stablet oppi der. Hvordan i all verden skulle hun finne Gustav Berg blant dem? Hun ble ganske enkelt nødt til å sette dem fri, alle sammen. Men akkurat nå kom den kolossale rottemorderen skridende mot henne med en nese som snuste mer og mer febrilsk for hvert skritt. Uten å slippe øynene fra ham begynte Sol å føle seg fram langs veggen mot de digre skyvedørene, og hun begynte å fomle med hengelåsen, helt desperat etter å komme seg unna. «Gå vekk fra meg!» ropte hun mens fingrene hennes fomlet enda mer frenetisk for å få opp døra. «Ellers hva?» veste Birger, mens han nærmet seg skritt for skritt. Nå var han så nær at hun kunne lukte ham. «Ellers vil jeg fortelle alle hva du driver med her, lage burger av rotter!» «Nei, det vil du ikke!» «Jo, det vil jeg!» «Nei, det vil du ikke!» «Jo, det vil jeg!» «Ja, det vil du!» sa Birger. «Nei, det vil jeg ikke!» «Ha!» sa Birger. «Det lurte jeg deg! Jeg visste du betydde bråk den dagen inne i leiligheten deres!» Det var derfor jeg lot deg få lov å klatre inn i lastrommet på bilen min og bli med til min hemmelige hule. Visste du at jeg var der hele tiden? Å ja, jeg kunne lukte deg. Og nå skal jeg lage burger av deg. Det er det som skjer med slemme barn som stikker nesa si bort i andre folks saker. Nei! Skrek Sol, mens hun desperat prøvde å åpne hengelåsen. Nøkkelen sto fremdeles i den, men den var så hard at uansett hvor mye hun prøvde, så klarte hun ikke å rikke på den. Ha, ha, veste Birger. Min aller første barneburger. Han strakk armene fram for å gripe henne. Hun spratt til side, men den ene store hårete hånda hans fikk tak i en lokk med det krusete håret hennes. Sol veivet med armene og prøvde å få rottefangeren til å slippe taket. Men da klasket han bare den andre hånda ned på skulderen hennes og festet et solid grep. Sol slo ham hardt i ansiktet, og de mørke brillene fløy ut i lufta og ned på gulvet. Sol stirret opp på øynene hans. Men de var ikke der. Der hvor øynene hans skulle ha vært, hadde Birger bare to tomme åpninger, og de var svartere enn svart. Skrek Sol vettskremt. «Har du ikke øyne?» «Nei, jenta mi. Jeg er fullstendig blind.» «Men du har jo ikke hund eller hvit sokk eller noe som helst.» «Trenger ikke det», sa Birger stolt. «Jeg har denne.» Han tappet seg på nesa med en finger. «Det er derfor jeg er verdens beste rottefanger gjennom alle tider.» Sol sluttet å kjempe for et øyeblikk. Hun var helt stiv av redsel. «Hva? Hvorfor noe?» «Siden jeg ikke har øyne, jenta mi, har jeg utviklet en ekstrem luktesans. Jeg kan lukte en rotte på flere kilometers hold, spesielt en søt liten babyrotte som din.» Men du kjører bil», sa Sol hastig. «Du kan ikke kjøre bil hvis du er blind.» Birger smilte og blottet sine grimete falske tenner. «Det er ikke noe vanskelig å kjøre bil uten øyne. Jeg føler bare nesa mi.» «Du kommer til å drepe noen!» «På alle de 25 årene jeg har kjørt bil, har jeg bare kjørt over 59 mennesker.» «59?» «Jeg vet det. 59 er ingenting, men selvfølgelig måtte jeg rigge tilbake over noen av dem for å avslutte jobben.» «Morder?» «Ja, men hvis du ikke oppgir dem, så lar forsikringsselskapet deg beholde bonusen.» Sol stirret inn i de dype, mørke brønnene i ansiktet hans. «Hva i all verden skjedde med øynene dine?»
Hun visste selvfølgelig at noen mennesker var født blinde, men Birger hadde overhodet ingen øyne. «For mange år siden pleide jeg å jobbe i et dyrelaboratorium», sa Birger. «Et hva da?» avbrøt Sol. «Vi gjorde eksperimenter på dyr for medisinsk forskning, men jeg pleide å bli igjen etter arbeidstid, så jeg kunne gjøre mine egne små eksperimenter.» «Som hva da?» spurte Sol, selv om hun var sikker på at svaret ville være noe svært så uhyggelig. «Rive beina av stankelbein, stifte kattehaler til gulvet, henge opp kaniner i kleshenger etter øra. Bare litt moro.» «Moro?» «Ja, moro.» «Du er syk.» «Jeg vet det», sa Birger stolt. «Men det forklarer ikke hvorfor du ikke har noen øyne.» «Vær tålmodig, jenta mi. En kveld ble jeg ekstra lenge igjen på laboratoriet. Det var bursdagen min, og jeg hadde bestemt meg for å gjøre noe litt ekstra. Slipp en rotte ned i et syrebad.» «Nei!» «Men før jeg klarte å slippe den lille karen opp i syra, så beit jævelen meg i hånda, hardt. Den samme hånda som jeg holdt bollen med syr i. Bitte gjorde at jeg rykket til i smerte. Syra fløy rett opp i øynene på meg og svei dem ut av øyehulene.» Sol var helt målløs over all denne grusomheten. «Og siden den dagen», fortsatte Birger, «har jeg pulverisert hver eneste rått jeg klarer å få tak i. Og nå blir jeg nødt til å gjøre det samme med deg, siden du har stukket nesa di opp i mine saker. Akkurat som er råtte.» Sol tenkte seg om et øyeblikk. «Ja, ja», sa hun trassig. «Det virker som om du har fått som fortjent.» «Nei, nei, nei, jenta mi», sa Birger. «Ikke riktig ennå. Men det får jeg snart, når jeg spiser deg.» Overkjørt. Sol hadde hele tiden holdt en hånd på hengelåsen, og nå klarte hun omsider å vri om nøkkelen. Inspirert av rotta i laboratoriet, lente hun først hodet bakover, før hun hogg til og kjørte tennene sine inn i armen til Birger så hardt hun kunne. «Au!» brølte den ondsinnede mannen, og i en refleksbevegelse dro han til seg den store hånda si fra den spinkle skulderen til Sol, og røsket ut en solid lokk av det røde håret hennes. Sol skjøv raskt opp den digre metalldøra til lagerbygningen og løp ut av industriområdet. Området var helt øde og forlatt, og et sykelig blekt gatelys skinte langs en bred vei i sprukken betong. Det vokste ugress opp av sprekkene. Sol ante ikke hvor hun skulle gjøre seg, så hun bare løp. Løp og løp og løp. Hun løp så fort at hun var sikker på at hun kom til å snuble i sine egne bein. Det eneste som sto i hodet på henne var å skape så stor avstand mellom seg selv og Birger som hun kunne klare. Men industriområdet var så stort at hun fremdeles ikke hadde kommet ut av det. Hun torde ikke snu seg da hun hørte at burgerbilen startet, og Birger hamret den inn i gir. Nå var Sol forfulgt av en blind mann i en varebil. Til slutt snudde hun seg likevel, og fikk med seg at bilen fullstendig bommet på den åpne porten og kjørte tvers gjennom lagerveggen i stedet. Kollisjonen stoppet ikke bilen. Den økte bare farten og kom kjørende raskere og raskere mot henne. Sol myste mot frontruta og kunne så vidt se de mørke hullene der øynene til Birger hadde vært. Like under dem snuste nesa hans febrilsk. Lukteradaren var åpenbart innstilt på liten rødtopp. Varebilen kom rett mot henne, og den økte farten for hvert eneste sekund. Sol måtte finne på noe, ellers ville hun ende opp med å bli overkjørt. Veldig snart. Hun sprang til venstre, og da skrenset bilen umiddelbart mot venstre den også. Hun løp så fort hun kunne til høyre, og bilen vrengte over mot høyre. Hun kunne se at det ondskapsfulle gliset til Birger ble stadig større der han satt bak rattet. Han kom rasende nærmere og nærmere, på vei for å lage sin første rødtoppburger. Bilen rykket til da han girte opp, og den begynte å nærme seg Sol faretruende, selv om hun løp så fort de små beina kunne bære henne. Foran seg fikk hun øye på noen store søppelspann ved siden av en haug gjenglemte søppelsekker. Hodet hennes raste enda fortere enn beina, og plutselig kom hun på en plan. Sol sprang bort til søppelspannene og plukket opp en ekstra stor sekk. Rett før varebilen skulle kjøre henne ned, kastet hun sekken opp på panseret til bilen. Idet den traff bilen, ga hun fra seg et hårreisende, grusomt skrik, som om hun nettopp hadde blitt overkjørt. Ah! Birger smalt bilen i revers.
Han hadde utvilsomt tenkt at han skulle kjøre over henne en gang til for å forsikre seg om at hun var død. Da motoren skrek, gjorde Sol det også, og bilen rygget over sekken. Birger hoppet ut av bilen sin med en intenst snusende nese, som prøvde å finne det han trodde var kroppen til den lille jenta. Samtidig listet denne lille jenta seg vekk, krøp inn under et gjerde og ut på noen øde og forlatte jorder, der hun sprintet av gårde uten å snu seg tilbake. Da kroppen hennes ikke klarte å løpe lenger, begynte Sol å jogge. Og da hun ikke klarte å jogge lenger, begynte hun å gå. Mens hun gikk, tenkte hun lenge og grundig på hva hun skulle gjøre nå. Sol hadde sett en blind mann kjøre varebil og lage burgere av rotter. Hvem ville tro henne? Hvem ville hjelpe henne? Hun trengte virkelig noen som kunne hjelpe henne. Hun hadde ikke sjans til å ta seg av Birger på egen hånd. En lærer? Nei. Hun var tross alt utvist fra skolen og hadde forbud mot å møte opp der. Rektor ville utvise henne for godt hvis hun ventet tilbake. Raj? Nei, han var livredd for rotter. Han hadde løpt nedover gata i panikk da han så en babyrotte. Det var ikke en sjans for at hun kunne få ham til å sette en fot innenfor lagerbygningen der det var tusenvis av rotter. Politiet? Nei, de ville aldri tro på Sols utrolige historie. Hun var bare nok en jente fra et dårlig nabolag, utvist fra skolen, og som prøvde seg med løgner for å slippe unna problemer. Og siden Sol var så ung, ville de ta henne med seg rett hjem til den onde stemoren. Det var bare én person som kunne hjelpe henne akkurat nå. Pappa. Det var lenge siden han hadde vært en ordentlig pappa for henne. Den gangen han kom hjem med noen helt eksepsjonelle iskremer som hun fikk smake på, eller ble med henne i parken og lekte. Men Sølvi tok feil. Pappa elsket henne. Det hadde han alltid gjort. Han var bare blitt så trist at han ikke klarte å vise det lenger. Sol visste hvor hun skulle finne ham. Puben. Men det var et stort problem. Det var strengt forbudt for barn å gå inn på puber. Bøddel og øks. Faren til Sol drakk på det samme stedet hver dag, i en pub i et lite hus med flatt tak i utkanten av boligkomplekset. Over døra hang det engelske flagget, og en rasende rottweiler sto bundet fast i en lenke utenfor. Det var ikke noe sted for små jenter. Det sto faktisk i loven at kun de over 16 fikk lov til å slippe inn. Sol var 12. Enda verre, hun var liten for alderen og så enda yngre ut. Bøddel og øks, het puben, og den var enda mindre gjestmild enn navnet kunne tilsi. Sol gikk forsiktig i en stor ring rundt rottweileren utenfor og kikket inn gjennom et av de sprukne vinduene til puben. Hun så en mann som lignet på faren sin, som satt alene, bøyd over et bord med en halvfull halvliter i hånda. Han hadde antageligvis bare sovnet der inne på puben. Hun banket på vinduet, men han rørte seg ikke. Sol dunket enda hardere, men pappa våknet ikke. Nå hadde ikke Sol noe annet valg enn å bryte loven og gå inn. Hun trakk pusten dypt og strakk seg opp på tå for å virke litt høyere, selv om sjansen var lik null for at noen der inne ville tro at hun var gammel nok til å være der. Døra åpnet seg, og en gjeng med tjukke, skallede fyrer, kledd i det engelske landslagets fotballtrøyer, kikket seg omkring før de senket blikket til Sols høyde. Puben var knapt nok et sted for damer, og i hvert fall ikke for jenter. «Kom deg ut derfra!» ropte den rødmussede pubverten. Han var også skallet på toppen, men hadde en pistrete krans med hår rundt hodet og hestehale. Han hadde en tatovering på hodet der det sto Westham. Eller egentlig ikke, det sto Matsev. Han hadde tydeligvis laget den selv foran et speil, siden den var speilvendt. «Nei», sa Sol, «jeg må snakke med faren min.» «Det driter jeg i», bjeffet pubverten. «Ut, ut av puben min!» «Hvis du kaster meg ut, så melder jeg deg til politiet for å servere alkohol til mindreårige.» «Hva i svarte er du mener? Hvem?» Sol tok en liten sup fra halvliteren til en tannløs gammel mann ved det nærmeste bordet. «Meg?» sa hun triumferende, før den avskyelige smaken av alkohol trengte inn i tungen hennes, og hun plutselig følte seg mer enn bare litt kvalm. Den rødmussede mannen med hestehalen ble åpenbart en smule forvirret av denne logikken, og ble stille et øyeblikk. Sol gikk mot bordet til faren. «Pappa!» ropte hun. «Pappa!» «Åh, hva er det som skjer?» sa han og våknet brått. Sol smilte til ham. «Sol? Hva i all verden gjør du her? Ikke fortell meg at moren din har sendt deg.» «Hun er ikke moren min,
og hun har ikke sendt meg. Så hvorfor du her da? Jeg trenger hjelp av deg. Til hva da? Sol trakk pusten dypt. Det en mann i en gammel lagerbygning i utkanten av byen som kommer til å forvandle den kjære lille rotta mi til en burger hvis ikke vi stopper ham. Pappa så overhodet ikke overbevist ut. Han skar en grimase som antydet at det måtte ha klikket fullstendig for datteren hans. Din kjære rotte, burger? Vær så snill, Sol. Pappa himlet med øynene. Du bare tuller med meg. Sol så faren sin rett inn i øynene. Har jeg noen gang løyet for deg, pappa? Dette er viktig, pappa. Tenk! Har jeg noen gang løyet for deg? Pappa tenkte seg om et øyeblikk. Du sa jo at jeg kom til å finne meg en ny jobb. Det vil du, pappa. Stol på meg. Du må bare aldri gi opp. Jeg har gitt opp, sa pappa trist. Sol så på faren sin, som var helt utslitt av livet. Du må ikke gjøre det. Synes du jeg skulle gi opp drømmen min om å få mitt eget dyreshow? Pappa rynket pannen. Nei, selvfølgelig ikke. Da gjør vi en avtale om at ingen av oss skal glemme drømmene sine, sa Sol. Pappa nikket usikkert. Sol benyttet anledningen. Og det akkurat derfor jeg trenger rotta mi tilbake. Jeg har trent ham, og han kan mange triks allerede. Han kommer til å bli helt fabelaktig. Men et gammelt lager, burgere, det høres litt usannsynlig ut alt sammen. Sol stirret dypt inn i farens store, triste øyne. Jeg ljuger ikke for deg, pappa, det lover jeg. Nei da, men... mumlet han. Det ikke noe menn, pappa. Jeg trenger hjelp av deg. Nå! Denne mannen truet med å lage burger av meg. Faren så plutselig helt forferdet ut. Hva? Av deg? Ja! Ikke bare rottene? Nei! En lille jenta mi til en burger? Sol nikket langsomt. Pappa reiste seg fra stolen. For en ond mann. Det skal han jagge få betale for. Ok, la meg bare ta en halvliter til først, så går vi. Nei, pappa! Du må komme nå! Akkurat da ringte mobilen til pappa. Navnet på den som ringte blinket på skjermen. Dragen, sto det. Hvem dragen? Det moren din. Jeg mener Sølvi. Så pappa hadde oppført Sølvi som dragen på telefonen sin? Sol smilte for første gang på en evighet. Så fikk Sol en fryktelig skummel tanke. Birger kunne være sammen med henne. Ikke svar, insisterte hun. Hva mener du med ikke svar? Jeg kommer til å få masse bråk hvis jeg ikke gjør det. Han trykket på svarknappen på telefonen sin. Ja, kjære, sa pappa i en lite overbevisende kjærlig tone. Din stedatter? Den lille jenta ristet intenst på hodet mot faren sin. Nei, nei, jeg har ikke sett henne, løy pappa. Sol pustet lettet ut. Hvorfor? Spurte han. Pappa lyttet en kort stund, før han la hånda over mikrofonen, slik at det han sa ikke kunne høres. Det en mann fra skadedyrkontrollen der, og han leter etter deg. Han sier at han har med seg den lille rotta di, vil levere den tilbake til deg personlig, bare for å være sikker. Det en felle, visket Sol. Det han som prøvde å drepe meg. Hvis jeg ser henne, så skal jeg ringe deg med en gang, elskede. Ha det bra. Sol kunne høre at stemoren hennes skrek gjennom telefonen da faren hennes avsluttet samtalen. Pappa, vi nødt til å dra til dette lagret med en eneste gang. Hvis vi løper nå, kan vi kanskje komme dit før han og klare å redde Gustav Berg. Gustav Berg? Det rotta mi. Åja. Pappa tenkte seg om et øyeblikk. Hvorfor heter han det? Det en lang historie. Kom igjen, pappa, la oss gå. Vi har ikke et sekund å miste. Et hull i gjerdet. Sol fulgte faren ut av puben, rundt rottweileren og ut på gata. Der ble pappa stående og svaje under det oransje gatelyset en liten stund. Han så datteren sin inn i øynene. Det var stille lenge, så sa han. Jeg redd, kjærestevennen min. Det jeg også. Sol strakk ut hånda og grep ømt tak i farens hånd. Det var første gang de hadde holdt hverandre i hendene på mange måneder, kanskje år. Pappa pleide å gi henne de aller beste klemmene, men etter at mamma døde, var det som om han hadde trukket seg tilbake til et sted bak sine egne øyne, og han kom aldri ut derfra. Men vi skal klare det sammen, sa Sol.
Det vet jeg at vi kan. Pappa kikket ned på datterens hånd. Den var så liten i hans egen hånd, og en tåre vokste fram i øyet hans. Sol smilte støttende til faren sin. Kom igjen, sa hun. Snart løp de gjennom gatene, og vekslingen mellom gatelysene og halvmørket mellom dem passerte forbi i stadig raskere tempo. Så denne gærningen lager rotter av burgere, sa pappa andpusten. Nei, motsatt, pappa. Ja, selvfølgelig, sorry. Og han holder til i et enormt lager i et industriområde i utkanten av byen, peste Sol og trakk med seg faren etter hånda. Det må være der jeg pleide å jobbe, iskremfabrikken, utbrøt pappa. Men det er mange, mange kilometer unna. Nei, det er ikke det. Jeg pleide å ta en snarvei når jeg var for sent ute, rett gjennom her sånn. Følg meg. Pappa tok datteren sin i hånda og ledet henne gjennom et hull i gjerdet. Sol syntes det var blitt så spennende nå at hun ikke klarte å la være å smile litt. Litt mindre spennende ble det da hun skjønte at de var på vei inn i en søppeldynge. Snart vasset de i søppel, det rakk pappa opp til knærne og Sol helt opp til midjen. Da Sol snublet, løftet pappa henne opp på skuldrene, slik han pleide å gjøre da hun var veldig liten og de gikk turer i parken. Han hadde hendene sine godt festet rundt leggene hennes. Sammen kjempet de seg fram gjennom et hav av søppelposer, og snart fikk de øye på de store lagerbygningene. En gigantisk kirkegård av tomme bygninger lå der badet i iskaldt og hardt lys. «Det er der jeg pleide å jobbe», sa pappa, og pekte på en av de digre bygningene. På veggen sto det «Delikat iskremfarikk» med bulkete nedslitte bokstaver. «Farikk?» spurte Sol. «Noen har stukket av med ben», svarte pappa, og de flirte begge to. «Jøss, det er årevis siden jeg var her nede», sa pappa. Sol pekte på bygningen, som nå hadde et varebilformet hull i veggen. «Der holder Birger til!» «Akkurat! Kom igjen, vi må redde Gustav Berg!» Far og datter beveget seg langs utsiden av bygningen mot det digre hullet i veggen. Så gikk de inn og kikket rundt i den enorme hallen. Hele den svære bygningen virket tom, bortsett fra alle de tusenvis av rottene. De stakkars små vesene var fremdeles plassert i høye stabler med bur, der de ventet på sin grufulle skjebne som hurtigmat. Birger var ikke å se. Han var nok fremdeles oppe i leiligheten sammen med den fæle stemoren til Sol, og ventet på at Sol skulle komme hjem slik at han kunne fange henne. Han siklet sikkert ved tanken på å lage en burger av Sol, en skikkelig diger barneburger. Sol og faren hennes var forferdelig redde, men de fortsatte videre innover i hallen, og Sol viste faren sin den avskyelige pulveriseringsmaskinen. Han klatrer opp stigen og slipper rottene ned i den store trakten, og så blir de stakkars små dyrene most, klemt flate og stanset ut i farsekaker. «Himmel og hav», sa pappa. «Så det er virkelig sant?» «Hva var det jeg sa?» svarte Sol. «Hvem av disse stakkars små lømlene er Gustav Berg?» spurte pappa og stirret på de tusenvis av vettskremte gnagerne som var stappet inn i burene som var stablet høye som fjell. «Jeg vet ikke», sa hun og gransket de redde ansiktene som stirret fra burene som sto oppå hverandre. Å se dem på denne måten, presset sammen til et tårn av rotter, fikk henne til å tenke på høyblokka der hun og pappa og Sølvi bodde. «Men tross alt», tenkte Sol, «rottene har det verre. Vi blir i hvert fall ikke kvernet til kjøttdeig.» «Jeg lurer på hvor han er», sa hun. «Han har en veldig søt liten rosa snute.» «Beklager, kjære vennen min, for meg ser de like ut alle sammen», sa pappa mens han desperat prøvde å finne en med spesielt rosa nese. «Gustav Berg! Gustav Berg!» ropte Sol. Alle rottene pep, hver eneste en av dem ville gjerne slippe unna. «Vi blir ganske enkelt nødt til å slippe alle sammen fri», sa Sol. «God plan», sa pappa. «Ok, da klatrer du bare opp på skuldrene mine, og så åpner du det øverste buret.» Pappa løftet opp den lille datteren sin og satte henne på skuldrene sine. Hun holdt fast i hodet hans og reiste seg helt opp. Sol begynte å tvinne opp ståltråden som burene var lukket med. Jeg kaller dem bur, men det var jo egentlig gamle frityrkokerkurver. «Hvordan går det?» sa pappa. «Jeg jobber med saken, pappa, og har snart fått åpnet det første.» «Flink jente!» ropte pappa oppmuntrende. Men dessverre, før Sol hadde klart å åpne det øverste buret, kom varebilen til Birger brasende inn i lagerhallen.
Den så verre ut enn noen gang og braste tvers gjennom de digre skyvedørene i metall. Før den skrenset og bråstoppet. Nå var pappa Sol i skikkelig alvorlig trøbbel. Rottegift. Nå har jeg deg, veste Birger idet han hoppet ned fra førersetet. Hvem er det du har med deg, lille pike? Pappa kikket nervøst opp på datteren sin. Ingen, sa han. Det er mannen min, den udugelige dassen, proklamerte Sølvi, som plutselig klatret ned på den andre siden av varevogna. Sølvi? Sa pappa sjokkert. Hva gjør du her? Jeg vil ikke fortelle deg det, pappa, sa Sol og klatret ned på gulvet fra farens skuldre. Men jeg hørte han der og Sølvi flørte skikkelig ekkelt sammen. Nei, sa pappa. Sølvi smilte selvtilfreds mot de to. Joa, hun lille musa har rett. Jeg skal stikke av med Birger i varebilen hans. Dama spradet bort til rottefangeren og tok ham i hånda. Vi elsker hverandre. Å pulverisere rotter, la Birger til. Å ja, vi elsker å drepe en gnager eller to. Og så delte paret et kvalmende kyss. Sol hadde bare lyst til å spy. Jeg liker deg bedre med barten, Birger, sa den fabelaktige tjukke dama. Skal dere skaffe deg nye? Dere to er avskyelige, ropte pappa. Hvordan kan dere ha glede av å drepe disse stakkars dyrene? Ah, klapp igjen av din idiot, brølte Sølvi. Rottene fortjener å dæve, de er helt avskyelige. Hun tok en liten pause og stirret på stedatteren sin. Det var derfor jeg drepte hamsteren. Drepte du sirupsnipp? Skrek Sol med tårer i øynene. Jeg visste det! Ditt ondskapsfulle naut, ropte pappa. Sølvi og Birger lo en kvalmende latter, forent gjennom sin felles grusomhet. Ja, jeg vil ikke ha det møkkete beist i leiligheten min, så jeg ga han litt rottegift i maten. Avsluttet den frastøtende dama. Hvordan kunne du gjøre noe sånt? Ropte pappa. Å, klapp igjen! Det var bare en hamser, jeg hatet han alltid, svarte Sølvi. Rottegift? En vidunderlig langsom død, tilføyde Birger med en hes latter. De smaker kanskje litt rart etterpå, men... Sol kastet seg mot paret. Hun ville rive dem i fillebiter begge to. Pappa holdt henne igjen. Sol, nei! Du aner ikke hva de kan finne på! Pappa måtte bruke alt han hadde av krefter for å forhindre at datteren angrep dem. Hør her, vi vil ikke ha noe bråk, sa han. Bare gi rotta til min lille Sol, nå, så går vi. Aldri, hveste Birger. Babyene er de saftigste. Jeg har gjemt ham til vår lille date-Sølvi. Birger beveget hånda si langsomt mot den møkkete lomma i forkle. Faktisk, sa han, så har jeg din dyrbare lille Gustav Berg her. Så dro han den lille rotta opp etter halen. Sols lille kjæledyr hadde vært der hele tiden, og ikke i burene likevel. Birger hadde bundet sammen de små føttene på Gustav Berg med ståltråd, så han ikke skulle rømme. Han så ut som en liten utbryterkonge. Nei! Ropte Sol da hun så ham slik. Det kommer til å bli en riktig smakfull liten burger av ham, sa Birger og slikket seg om munnen. Sølvi studerte det stakkars lille vesenet som dinglet i lufta, og så snudde hun seg mot Birger. Du kan ete den, du elskede, sa hun. Tror jeg holder meg til rekekoktalpotetgullet mitt, hvis det er greit for deg. Gjør som du vil, min himmelske engel. Den blinde mannen snublet mot pulveriseringsmaskinen og skjøv armspaken til start. En forferdelig kvernende lyd gjallet gjennom hallen. Så begynte Birger langsomt å klatre oppover gardintrappa mot toppen av den digre trakten. «Gi fra deg, rotta!» ropte pappa. «Ingen har vel giddet å høre på deg noen gang! Du er en vits!» lo Sølvi. Sol kjempet seg løs fra farens grep og stormet etter Birger. Hun måtte redde Gustav Berg. Men nå var allerede den ondsinnede mannen halvveis oppe i gardintrappa, og stakkars lille Gustav Berg sprelte og vred den lille kroppen sin, alt han var kar om, mens han pep og hvinte av frykt.
Sol grep tak I beinet til Birger, men han sparket brutalt ut med foten og ristet henne av, før han sparket henne med helen midt på nesa. Hun ble slått rett I bakken på betonggulvet. Au! Skrek Sol. Pappa stormet bort til stigen og fulgte etter rottemorderen oppover den. Snart sto begge de to mennene på det øverste trinnet og vaklet, mens hele gardintrappa svaiet fra side til side under deres samlede vekt. Pappa grep tak I håndleddet til Birger og dro det nedover for å tvinge ham til å slippe tak I den lille rotta. «Putt mannen min opp I burgermaskinen når det først I gang!» jublet Sølvi. Pappa sendte albuen sin rett inn I ansiktet til Birger og slo brillene vekk fra ansiktet til rottefangeren. Så sto pappa plutselig ansikt til ansikt med de mørke brønnene som var der øynene til Birger skulle ha vært. Han ble så forskrekket at han tok et skritt bakover. Og mistet balansen. Beina hans sklei over toppen av stigen og ut mot trakten. Han begynte å sige nedover I selve pulveriseringsmaskinen. Pappa grafset desperat tak I forkleet til Birger for å redde livet, men det var så fettet at han nesten mistet grepet med en gang. «Vær så snill!» ropte pappa. «Hjelp meg opp!» «Nei, jeg kommer til å servere deg til skolebarna!» freste Birger med hes stemme, før han lo rått og begynte å løsne fingrene til pappa, en etter en, fra forklet sitt. «Og etterpå skjer det samme med datteren din!» «Yes! Perlemy også oppi!» jublet Sølvi. Sol hadde mistet pusten og måtte kjempe seg opp på hender og føtter før hun begynte å krabbe tilbake mot gardintrappa for å hjelpe faren sin. Sølvi prøvde desperat å stoppe henne ved å grafse brutalt tak I håret og røske henne tilbake. Så begynte hun å svinge stedatteren rundt og rundt etter håret til hun kastet henne fra seg opp I lufta. Opp, opp, opp! Og så ned. Hardt. Sol skrek av smerte da hun traff betonggulvet for andre gang. Til tross for sitt tjukke, krusete hår ble Sol helt svimmel av kollisjonen med gulvet. «Birger, bare vent så skal jeg hjelpe deg med å få han I kverna!» ropte Sølvi opp til de to mennene som fremdeles slåss på toppen av burgermaskinen. Langsomt begynte den grotesk feite dama å klatre oppover trinnene mens stigen knirket under hennes ikke ubetydelige vekt. Sol var fremdeles svimmel da hun åpnet øynene og så stemoren vingle seg opp mot toppen av stigen. Nå prøvde dama å rive pappas fingre vekk fra det fettete forkleet. En etter en bente hun dem bakover, og hun lo høyt mens hun presset ektemannen sin nærmere og nærmere en skjebne som burger. Men Sølvi var tung, og da hun bøyde seg til siden for å løsne en av fingrene til den stakkars mannen, så fikk vekta hennes hele stigen til å velte. Krasj! Birger og Sølvi ramlet forover, på hodet ned mot pulveriseringsmaskinen. Pappa klarte I siste liten å gripe tak I toppen av trakten med en hånd, mens Gustav Berg falt ned I maskinen sammen med den ondskapsfulle rottefangeren. Ingenting kunne forhindre at den lille babyrotta ble pulverisert. Rosa loddende tøfler. Akkurat da, mens Birger suste gjennom lufta, glefset Gustav Berg til I fingeren til denne monstermannen. Birger skrek, ristet rotta løs fra hånda si og opp I lufta. Opp, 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 og rett inn I pappas utstrakte hånd. «Harn!» ropte pappa. Nå hang han og dinglet fra kanten av trakten I en hånd, mens han holdt godt tak rundt Gustav Berg med den andre. Gustav Berg pep som en gal. Akkurat da lød en gurglende lyd I det den grusomme duoen passerte gjennom maskinen. Den skrangla som den aldri hadde gjort før da resultatet passerte under kjevla. Til slutt kom det rullende to digre burgere ut på samlebåndet. I den ene stakk de digre svarte solbrillene til Birger ut. I den andre var de rosa loddende tøflene til Sølvi godt synlige. Det var to helt sensasjonelt uappetittlige burgere. «Hjelp!» ropte pappa. Han var bare en centimeter unna å bli til en burger han også. Sol måtte vende all sin oppmerksomhet tilbake til trakten, der faren hennes fremdeles klamret seg fast til kanten av pulveriseringsmaskinen med en eneste fettet hånd, mens han holdt fast rundt Gustav Berg med den andre.
Føttene til pappa dinglet rett over kverna der nede, og maskinen glefset bort i skotuppene hans med en lyd som minnet om et papir holdt inn i en bordvifte. Sol kunne se at han sklei lengre og lengre ned. Fettet fra forklet til Birger gjorde at han sakte men sikkert mistet grepet. Han kunne komme til å trekke sitt siste åndedrag når som helst nå, for deretter å komme ut av maskinen som enda en temmelig diger burger. Alt surret fremdeles rundt opp i hodet til Sol etter kollisjonen med gulvet, men hun begynte å krype over det kalde, våte betonggulvet i den digre hallen på vei mot maskinen. «Skru den av!» ropte pappa. Sol kom seg opp og bort til armspaken på siden av maskinen. Men uansett hvor hardt hun prøvde, så klarte hun ikke å rikke på den. «Den sitter fast!» ropte hun. «Ta tak i stigen da!» ropte pappa. Sol så seg omkring. Gardintrappa lå fremdeles der den hadde veltet over ende. «Kjapt!» ropte pappa. «Hik!» ropte Gustav Berg og surret den lille halen sin så godt han kunne rundt hånda til pappa. «Ok, ok, jeg kommer!» sa Sol. Den lille jenta måtte bruke alt hun hadde av krefter for å sette opp stigen igjen, og så løp hun opp trinnene. På toppen kikket hun ned i den digre maskinen. Det var som å stirre inn i gapet på et monster. Metallkverna var som noen gigantiske tenner som kunne tygge deg i småbiter på et øyeblikk. «Her!» sa pappa. «Ta Gustav Berg!» Sol bøyde seg ned for å ta imot den lille rotta fra farens hånd. Føttene hans var fremdeles bundet sammen med ståltråd da pappa sendte Gustav Berg opp til Sol. Hun klemte han inn mot brystet og kysset han på nesa. «Gustav Berg! Gustav Berg, går det bra med deg?» Pappa kikket opp på dette rørende gjensynet og himlet med øynene. «Glem ham, hva med meg?» ropte han. «Å ja, sorry, pappa», sa Sol. Hun puttet Gustav Berg ned i innerlomma, før hun bøyde seg ned fra stigen og rakte ut en hånd til pappa. Men pappa var tung, og Sol vaklet faretruende på toppen av stigen. Det var så vidt hun ikke gikk rett på hodet oppi maskinen hun også. «Forsiktig, Sol!» sa pappa. «Jeg vil ikke dra med deg også!» Sol tok et par skritt ned stigen igjen og formet et anker med beina innunder et trinn før hun strakk armene ut igjen. Pappa grep tak i dem, og omsider klarte han å dra seg opp i sikkerhet. Etter at de hadde klatret ned stigen, dro pappa i spaken så maskinen ble skrudd av, og så la han seg utslitt ned på gulvet. «Går det bra med deg, pappa?» spurte Sol og bøyde seg over ham. «Noen små kutt og skrammer», sa han. «Men jeg overlever. Kom hit. Den gamle pappaen din trenger en klem. Du vet at jeg elsker deg, ikke sant?» «Jeg har alltid visst det, og jeg elsker deg, jeg også.» Sol la seg ned ved siden av pappaen sin, og han la den lange armen sin rundt henne. Så tok hun Gustav Berg ut av lomma og løsnet ståltrådene forsiktig fra føttene hans, og omsider kunne de gi hverandre en stor familieklem, alle tre. Da avbrøt Gustav Berg dem. «Hi, hi!» sa han før han danset en liten dans for å få Sol til å heve blikket. Opp til tårnet av rotter som fremdeles var stappet så brutalt inn i de fulle burene. «Jeg tror Gustav Berg prøver å fortelle oss noe, pappa.» «Hva da?» «Jeg tror han vil at vi skal sette vennene hans fri.» Pappa kikket opp på den tårnhøye veggen av bur som nesten rakk helt opp til taket i lagerhallen. Hvert eneste bur var stappfullt av stakkars utsultede rotter. «Ja, selvfølgelig. Jeg glemte det helt.» Pappa flyttet stigen bort til burene og klatret opp på toppen av den. Sol puttet Gustav Berg trygt ned i lomma før hun klatret opp stigen og videre opp på skuldrene til pappa for å rekke opp til det øverste buret. «Forsiktig!» sa pappa. «Hold godt fast i beina mine!» «Ta det med ro, jeg har deg!» Omsider klarte Sol å åpne det øverste buret. Rottene kravlet ut så fort de kunne, før de brukte den lille jenta og faren hennes som stige for å komme seg ned i sikkerhet på gulvet. Snart hadde Sol åpnet alle burene, og tusenvis av rotter løp opprømte rundt i lagerhallen og nøt sin nyvunne frihet. Så brøt Sol og faren opp lokket på tanken med kakerlakker, som så vidt hadde unnslippet å bli most til ketchup. «Se!» sa pappa. «Nei, forresten, ikke se! Du er altfor ung til å se dette!» Som du sikkert vet, kjære lytter, er det ingenting som gjør det mer fristende for et barn å kikke enn å si akkurat dette. Og ganske riktig. Sol så. Det var de nylagde Birger og Sølvi-burgerne. Rottene gnafset dem grådig i seg. Endelig fikk de sin hevn. «Huff da!» sa Sol.
De kvitter seg i hvert fall med bevismateriale, sa pappa. Kom igjen, nå er det best vi kommer oss vekk herfra. Pappa tok datterens hånd og ledet henne ut av lagerbygningen. Sol kikket tilbake på den bulkete varebilen. Hva med burgerbilen? Birgit trenger jo ikke den noe mer, sa hun. Ja, men hva i all verden skal vi med den? Spurte pappa og så forundret på datteren. Vel, sa Sol, jeg har en idé. Romkamerater. Vinter ble til vår mens varevogna ble pusset opp. Bare å fjerne fettet som hadde festet seg på hver eneste overflate som fantes på bilen innvendig og utvendig, tok en uke. Til og med rattet var seigt av slimete fett. Men arbeidet virket ikke som noe arbeid for Sol og pappaen hennes, for de gjorde mesteparten av det sammen, og det var overraskende moro. Siden pappa var så glad, gikk han ikke på puben en eneste gang, og det gjorde også Sol glad. Det var selvfølgelig en ulempe at han var arbeidsledig. Pappa fikk ikke mye trygd. Summen var veldig liten, så vidt nok til å kjøpe mat til ham selv og datteren, og knapt nok noe igjen til å pusse opp en varebil. Heldigvis var pappa en smart fyr. Han fant massevis av de delene og tingene han trengte til bilen på søppeldynga. Han reddet en gammel kassert fryser og reparerte den, så kunne den brukes til å holde isene kalde. En gammel utslagsvask hadde akkurat den riktige størrelsen til å passe inn bak i bilen, og her kunne isskjene vaskes. Sol fant en gammel trakt i en søppelkonteiner, og med litt maling og pappmasjé klarte far og datter å lage den om til en diger is i kjeks som de kunne feste foran på bilen. Og så var de omsider ferdige, med deres helt egen iskrembil. Sols utvisningsperiode på skolen var over i morgen, men det sto fremdeles igjen en siste beslutning, en stor og sentral ting de måtte bestemme seg for. En enestående viktig avgjørelse. Hva skulle de skrive på bilen? Du burde døpe den etter deg selv, sa Sol da de hadde tatt noen skritt tilbake for å beundre verket sitt. Varebilen sto og glitret i ettermiddagssola på parkeringsplassen ved høyblokka. Pappa sto der med en pensel og et spann maling i hånda. Nei, jeg har en bedre idé, sa han og smilte. Pappa hevet hånda opp mot bilen og begynte å male bokstavene. Sol fulgte spent med. Første bokstav var en G. Hva er det du skriver, pappa? Spurte Sol utålmodig. Hysj, svarte faren. Du ser det snart. Så fulgte en U, og så en S. Da skjønte Sol det og kunne ikke la være å rope det ut. Gustav Berg! Ja, lo pappa. Gustav Berg iskrem. Jeg elsker det! Sa Sol og hoppet opp og ned på fortauet av glede. Pappa føyde til T-en, og så fulgte A-en, og V, B, E, R og G. Og til slutt iskrem. Er du sikker på at du vil oppkalle den etter ham? Spurte Sol. Han er jo tross alt bare en liten rotte. Jeg vet det, men uten ham ville ikke noe av dette ha skjedd. Du har rett, pappa. Han er en veldig spesiell liten fyr. Du har forresten aldri fortalt meg hvorfor du kalte ham Gustav Berg, sa pappa. Sol svelget nervøst. Dette var absolutt ikke riktig tidspunkt å fortelle faren sin at han hadde skrevet navnet på et toalett på sin skinnende iskrembil. Det er en lang historie, pappa. Jeg har hele dagen. Ok, en annen dag da. Det lover jeg. Jeg tror faktisk jeg skal gå og hente ham nå. Jeg vil at han skal se hva vi har gjort med bilen. Gustav Berg var fullvoksen nå og passet ikke lenger i blazerlomma, så Sol hadde plassert han oppe i leiligheten. Hun løp opprømt opp alle trappene i høyblokka og inn på rommet sitt. Gustav Berg føk rundt i det gamle buret til sirupsnipp nå. Pappa hadde kjøpt ut buret fra pantelåneren i bytte for en kjempekasse med potetgull med rekecocktailsmak, som kona hans utrolig nok ikke hadde spist opp selv. Rommet var selvfølgelig ikke bare Sols soverom lenger. Nei. Siden veggen hadde rast ned, var rommet blitt dobbelt så stort, og hun delte det med en annen. Og denne andre var Tina Trott. Det var meningen at kommunen skulle ha reparert hullet for lenge siden, men det var fremdeles bare et hull der. Da Sol kom inn på rommet, så hun til sin store overraskelse at Tina satt på kne ved siden av buret og matet den lille rotta forsiktig med brødsmuler gjennom gitteret. «Hva gjør du?» spurte Sol.
Og jeg tenkte kanskje han var litt småsulten, sa Tina. Håper ikke gjør noe. Jeg vil gjerne overta, takk, svarte Sol og nappet maten ut av hånda til Tina. Hun var fremdeles mistenksom overfor alt den store jenta fant på. Tina var tross alt den jenta som hadde gugga rett opp i håret til Sol hver dag hun gikk til skolen. Den lidelsen det hadde medført ville ikke bli lett å glemme. «Stoler du fremdeles ikke på meg?» spurte Tina. Sol tenkte seg om et øyeblikk. «La oss bare håpe at kommunen får satt opp den veggen snart», sa hun til slutt. «Det gjør ikke meg nå», sa Tina. «Jeg har faktisk likt å dele rom med deg.» Sol sa ingenting. Stillheten ble hengende i lufta et øyeblikk, og Tina ble tydeligvis urolig. «Åh», tenkte Sol. «Slutt å synes synd på Tina, trått!» Men saken var den at i løpet av de siste ukene hadde Sol begynt å forstå mye mer av Tinas liv. Hvordan den forferdelige faren skrek til henne hver eneste kveld. Faren til Tina var en diger bjørn av en mann. Han likte å få datteren sin til å føle seg helt verdiløs. Og Sol var mer og mer sikker på at det var nettopp derfor Tina gjorde det samme med andre. Ikke bare Sol, men alle som var svakere enn henne. En stor kvernende ond sirkel å gå rundt og rundt om ingen stoppet den. Men selv om Sol forsto Tina mye bedre nå, så likte hun henne fremdeles ikke. «Det er noe jeg må si til deg, Sol», sa Tina plutselig, og øynene hennes var fylt med tårer. «Noe jeg aldri har sagt til noen. Aldri, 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 og hvis du sier det videre, så dreper jeg deg!» «Hjelpe meg», tenkte Sol. «Hva i all verden kunne det være? Er det en slags grusom hemmelighet? Har Tina et ekstra hode som hun gjemmer under genseren sin? Eller er hun egentlig en gutt som heter Robert?» Men nei, kjære lytter, det var ingen av disse tingene. Det var noe mye mer sjokkerende. Rik og berømt rotte. Unnskyld, sa Tina til slutt. Unnskyld? Er det det du aldri har sagt til noen før? Ja. Å, sa Sol. Å, ok. «Ok, tilgjør du meg?» Sol så på den store jenta. Hun sukket. «Ja, Tina, jeg tilgir deg», sa hun. «Jeg er så lei meg for at jeg har vært så slem mot deg», sa Tina. «Jeg bare blir så sint. Særlig når faren min, ikke sant? Jeg får lyst til å knuse noe lite. Som meg. Jeg vet det, jeg er veldig lei for det.» Tina gråt faktisk nå. Det gjorde Sol en smule ukomfortabel. Hun ønsket nesten at Tina skulle gugge på henne i stedet. Sol la armene rundt jenta og klemte henne hardt. «Jeg vet det. Jeg vet det», sa den lille jenta mykt. «På en eller annen måte er livet vanskelig for oss alle. Men hør på meg.» Sol tørket ømt vekk tårene til Tina med tommelen. «Vi må være snille med hverandre og holde sammen, ok? Dette stedet er tøft nok som det er om ikke du også skal gjøre livet mitt miserabelt.» «Så ikke mer gugging på huet ditt?» «Nei, ikke engang på tirsdager?» «Ikke engang på tirsdager.» Tina smilte. «Ok.» Sol ga brødsmulene tilbake til Tina. «Det gjør ikke noe at du mater den lille karen min. Bare fortsett.» «Takk», sa Tina. «Har du lært ham noen nye triks?» spurte hun, og ansiktet lyste av forventning. «Ta ham ut av buret, så skal jeg vise deg», sa Sol. Tina åpnet døra i buret forsiktig, og Gustav Berg krøp nølende ut i hånda hennes. Denne gangen beit han henne ikke, i stedet strøk han den myke pelsen sin mot fingrene hennes. Sol tok en peanøtt fra en pose på hylla, mens den nye vennen hennes forsiktig løftet Gustav Berg ut på teppet, som fremdeles var seigt av murpuss og støv. Hun viste ham peanøtten. Gustav Berg reiste seg umiddelbart opp på bakbeina og utførte en utrolig morsom baklengs dans før Sol ga ham nøtten. Han tok den mellom de små potene sine og gnasket grådig i vei på den. Tina begynte å klappe vilt. «Det er helt fantastisk!» sa hun. «Det var ingenting», svarte Sol stolt. «Se nå!» Med løft om noen flere peanøtter stupte Gustav Berg kråke framover, slo stiften bakover og spant til og med rundt på ryggen som i breakdance. Tina kunne ikke tro det hun så. «Du må få ham med på det der talentshowet på TV!» sa Tina. «Det skulle jeg gjerne ha gjort», sa Sol. «Han kunne blitt verdens første rike og berømte rotte, og du kunne vært min assistent!» «Jeg?» sa Tina overveldet. «Ja, du!
Jeg trenger faktisk hjelp til et nytt triks jeg drømmer om. Ja, det vil jeg kjempegjerne, utbrøt Tina, så sa hun. Åh! Som hun plutselig husket noe. Hva det? Spurte Sol. Talentkonkurransen på skoleavslutningen! Sol hadde fremdeles ikke vært på skolen etter utvisningen på 3 uker, så hun hadde fullstendig glemt konkurransen. Og ja, den som frøken Gløtt arrangerer. Knøtt, ja! Vi bare må melde på Gustav Berg! Hun kommer aldri til å tillate at jeg tar med Gustav Berg tilbake på skolen. Han var jo grunnen til at jeg ble utvist. Nei, nei! De snakket om det på en morgensamling. Siden det skal være om kvelden, innførte rektor en helt spesiell regel. Kjæledyr er tillatt! Han er ikke akkurat noen hund eller katt, men han er faktisk kjæledyret mitt, funderte Sol. Selvfølgelig er han det! Og hør her, Knøtt skal spille tuba. Jeg hørte henne øve. Det er grusomt! Alle ungene på skolen mener at hun gjør det bare for å imponere rektor. Hun må være forelsket i ham, sa Sol. De to jentene lo. Tanken på at en usedvanlig liten lærer skulle spille et usedvanlig stort instrument var helt hysterisk morsomt. Og enda morsommere var det at hun håpet å bruke de dystre tubatonene til å forføre noen. «Jeg må se henne gjøre det», sa Sol. «Jeg også», lo Tina. «Jeg må bare vise noe kjapt til Gustav Berg utenfor blokka, så kan vi bruke resten av kvelden til å jobbe sammen med det nye trikset.» «Jeg kan nesten ikke vente», sa Tina ivrig. «Alt for mye fudge.» Det var lettere å løpe ned trappene enn opp, og før malingen på siden av bilen var tørr, sto Sol der ivrig og viste Gustav Berg resultatet av sitt og farens harde arbeid. Pappa gikk inn i bilen og åpnet den store luka. Sol hadde aldri sett faren så lykkelig. «Ok, da er du min første kunde. Hva skal det være, frøken?» Sol så på listen med smaker. Det var lenge siden hun hadde smakt de herlige frosne godsakene. Hun var ikke engang sikker på om hun hadde spist iskrem etter at faren hennes hadde sluttet å komme stormende hjem fra fabrikken med en eller annen sprø ny smak hun måtte prøve. «Kjeks eller beger, frøken?» spurte pappa. Han koste seg allerede i den nye jobben. «Kjeks, takk!» «Noen bestemt smak du har lyst på?» spurte pappa med et smil. Sol bøyde seg over disken og studerte den lange rekken med smaker som ga henne vann i munnen. Etter alle årene på fabrikken hadde pappa virkelig lært seg å lage noen førsteklasses iskremer. Trippel sjokoladeiskrem, jordbær og hasselnøttsnurr, fudge, fudge og mer fudge, popcorn-toffee-eksplosjon, honning og karamellknas, fudge-tastisk overraskelse, tutti-frutti-lutti, bringebær-snurr med mørke sjokoladebiter, dobbelt fudge og kokoskrem, karamellkake-crunch, fudge, fudge, fudge og mer fudge, toffee- og peanøtt-smørsnur, pistasje og hvit sjokolade, bananpai med fudge-klumper, smørkaramell-bongbong, marshmallow-milkshake-spesial, kvadruppel-sjoko med honningsnur, mini-sjoko-egg med skogsbær, snegle og brokkoli, fudge, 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 fudge og alt for mye fudge. Dette var verdens mest fantastiske samling av iskremsmaker. Bortsett fra snegle og brokkoli selvfølgelig. De ser deilig ut alle sammen, pappa. Det er alt for vanskelig å bestemme seg. Pappa stirret ned på det store utvalget av iskrem. Da får jeg vel bare gi deg en av hver, da. Ok, sa Sol. Men kanskje vi kan droppe snegle og brokkoli? Faren hennes bukket. Som de ønsker, frøken! Mens datteren hans fniste, lesset han på med den ene smaken etter den andre, til isen i kjeks var nesten like høy som henne selv. Med Gustav Berg i den ene hånda, balanserte hun den umulig høye iskremen i den andre. «Jeg klarer ikke å spise opp alt dette alene!» lo Sol. Hun stirret opp mot høyblokka, og så Tina bøye seg ut av vinduet i 37. etasje. «Tina! Kom ned!» ropte Sol så høyt hun kunne. Snart var det massevis av unger som stakk hodene sine ut av vinduene fra leilighetene de bodde i, og lurte på hva alt rabalder skyldtes. «Alle sammen!» ropte Sol opp til dem. Hun gjenkjente noen få, men de aller fleste kjente hun ikke.
Noen av dem hadde hun aldri i hele sitt liv sett før, selv om de bodde så tett sammen i denne digre skakke bygningen. Kom ned alle sammen og hjelp meg med å spise opp iskremen min! I løpet av sekunder kom hundrevis av unger med møkkete, men ivrige ansikter stormende ned til parkeringsplassen for å få hver sin smak av Sols latterlig høye iskrem. Etter en kort stund overlot den lille jenta isen til Tina, som sørget for at alle ungene fikk sin rettferdige andel, særlig de aller minste med små munner som ikke rakk så høyt. Mens lyden av latter steg og sola gikk ned, gikk Sol smilende vekk fra alle de leende barna og satte seg alene oppå en mur i nærheten. Hun børstet søppel av muren og løftet Gustav Berg opp til ansiktet sitt. Så ga hun ham et ømt lite kyss på toppen av hodet. «Takk skal du ha», sa hun. «Jeg elsker deg!» Gustav Berg la hodet på skakke og kikket opp på henne med verdens søteste lille smil om munnen. «Hi-hi-hi-hi!» sa han. Som, når det blir oversatt fra rottespråk til norsk, selvfølgelig betyr «Takk for det, jeg elsker deg også!» Epilog. Takk skal du ha, frøken Knøtt, jeg mener gløtt, for det nydelige tubaspillet, løy herr Grav. Det hadde virkelig vært forferdelig. Som en prompende flodhest. Frøken Gløtt tuslet ned fra scenen under talentkonkurransen på skoleavslutningen, men hun var umulig å se bak det digre tunge instrumentet. Den vei, frøken Gløtt, ropte herr Grav med bekymring i stemmen. Takk skal du ha, rektor, lød en fjern stemme rett før frøken Gløtt krasja i veggen. Tubaen låt bedre da den traff veggen enn da hun spilte på den. Det gikk helt fint, ropte frøken Gløtt fra baksiden av den latterlig store tubaen sin. Akkurat, sa herr Grav. Men jeg tror jeg har behov for munn-til-munn-metoden. Utrolig nok ble herr Grav enda blekere. Neste! Sa han, og ignorerte læreren som kjempet bak sitt absurd store messinginstrument. Ta godt imot kveldens siste deltaker, Sol. Det lød hosting fra siden av scenen. Herr Grav så ned på papirene sine igjen. Sol og Tina. Alle i publikum klappet, men ingen klappet høyere enn pappa som satt stolt på første rad. Raj satt ved siden av ham og klappet opprømt han også. Sol og Tina kom løpende ut på scenen i like joggedrakter og bukket. Så la Tina seg ned på scenen, mens Sol satte opp noe som minnet om to små skateboardramper, laget av cornflakespakker. «Mine damer og herrer, gutter og jenter, ønsk den enestående Gustav Berg velkommen!» sa den lille rødtoppen. I samme øyeblikk kom Gustav Berg rasende over scenen på en lekemotorsykkel med trekkoppmotor, som pappa hadde kjøpt i en bruktbutikk og reparert. Han hadde på seg en knøttliten hjelm. Publikum gikk helt amok bare ved synet av ham, bortsett fra Raj, som forskremt dekket til øynene sine. Han var fremdeles redd for gnagere. «Du klarer det, Gustav Berg!» hvisket Sol. Når de hadde trent, hadde han noen ganger bommet på rampen og bare kjørt forbi den, noe som ikke skapte noe særlig spennende show. Gustav Berg bare økte og økte farten etter hvert som han nærmet seg den første rampen. «Kom igjen, kom igjen, kom igjen!» tenkte Sol. «Den lille rotta traff rampen helt perfekt! Ja!» Gustav Berg lettet. Gustav Berg fløy gjennom lufta. «Å nei!» tenkte Sol. «Han var i ferd med å lande for tidlig. Han kom til å bomme på den andre rampen.» Gustav Berg falt nedover, nedover, nedover. Sol holdt pusten. Og så landet han på Tinas romslige mage, spratt rett til værs igjen, og landet på den andre rampen. Det var et øyeblikk av ren og storslått glede. Det så antageligvis også ut som det hadde vært planlagt. «Uff!» sa Tina. Så Gustav Berg og stoppet motorsykkelen etter en perfekt sving. Publikum reiste seg umiddelbart opp fra stolene og leverte en stående applaus som ingen ende ville ta. Til slutt kikket til og med Raj fram mellom fingrene sine. Sol så på Gustav Berg. Hun så på Tina, og deretter på faren, som klappet som om han var fullstendig sinnssyk. Hun kunne ikke annet enn å smile.